Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I. I denne episoden her så har vi fått besøk av Frank Løke. Yes. Han ble nylig kastet ut av Skal vi danse på TV 2 på grunn av han hadde en opptreden i en bordattrakt. Yes. Og da gikk hele Norge bananas. Det gikk hele bananas alle sammen, og det er ikke bare der han ble kastet ut, han ble også kastet ut av VM-troppen. Ja, det stemmer. Han ble også kastet ut av Drammen håndballklubb for å lage kaos på et julebord, faktisk. Ja. Og han har trashet noen hotellrom, og det har vært mye avisskriverier om denne mannen. Yep. Vi går gjennom alt i denne podcasten her på nesten to timer, men først litt grann om sponsorene våre, for vi er sponset av Drøbak Parkerslipperi. Du riper, vi slipper. Du finner dem på Facebook. Det er bare å sende en melding eller ringe hvis du lurer på noe info. Det stemmer. Vi er også sponset av advokatfirma Høyvang i Sandefjord. Så hvis du er som Frank Løke og klarer å komme opp i noen problemer og trenger rettslig hjelp, ta kontakt med advokatfirma Høyvang i Sandefjord. Yes, og vi er sponset av Gårdshammer og Henriksen. Så hvis du har en brønn som du vil at bestemor eller noen andre på Vidda skal få litt fart i, så er det bare å ta kontakt med de gutta her, for det gjør at du får tilbake brønnvannet ditt, du får ordnet den skiten du skulle ha ordnet for lenge siden. Det stemmer. Det er ingenting som er bedre enn det enn å få ordnet brønnen sin, for faen. Nei, og da får du ordentlig friskt og rent fjellvann i en brønn som du kanskje trodde var ødelagt. Ja. Nesten alle brønner kan repareres, spyles rent, vannpumpen kan fikses. De klarer å fikse det, Gårdhammer og Henriksen. Ja. Ta kontakt med dem på Facebook, gi dem en like. Gjør det. Vi er også sponset av et firma som heter Rallarservice. Yes, I. Og dette her er et Sandefjordsfirma som driver med sporbygging. Ja. Alt innen spor, altså det vil si jernbanearbeid. Ja. Og det blir jo ikke mer mandig arbeid enn jernbanearbeid, gjør det? Nei, altså det er i tillegg, altså, hvis du i tillegg er keen på jobb. Ja, hvis du trenger jobb, så er de på jakt etter mennesker. Ja. De holder som sagt til i Sandefjord, og det er ikke så veldig lenge siden at det kom en mann som hadde hørt på podcasten ja. Og sa at jeg hørte at dere trengte mennesker. Han søkte hos dem, og et par timer etterpå så sto han og jobba for Rallarservice AS i Sandefjord. Yes. Gå inn og gi dem en like, det synes jeg de fortjener. Dette er en mannsbedrift, og gutta er med i MGO. Yes, og så hvis du har da vært ute og gått på en snør, du mister telefonen i bakken den knuser, knustepple.no. Ferdig. Det stemmer, og dere husker sikkert at jeg skjøyt litt på forrige podcast. Ja. Da skjøyt jeg inne i studio. Det er ikke noe som jeg anbefaler å gjøre, men jeg gjorde det likevel, og det er på grunn av at jeg har blitt hektet på luftvåpen nå. Ja, du har blitt ganske hektet der, og det luftvåpen ditt, det er ganske heftig. Det stemmer, det er et Benjamin Maximus PCP-våpen, og PCP det er ikke bare et dop. PCP er også en teknologi som gjør at du kan pumpe luft inn i en luftpistol med en håndpumpe. Eller en kompressor. Helt rått. Så at, hvis du for eksempel har kompressor, da, så kan du fylle gasspistolen din, eller luftpistolen din, med luft. Fylle nesten som en sykkelpumpe på bensinstasjon, eller en bildekkpumpe på bensinstasjon. Mm. Og da får du et heftig lufttrykk, som gjør at du kan skyte en 20-30 ganger. Men dette her er mye kraftigere enn et vanlig luftvåpen som du bare trekker opp en gang. Her så går kula 300 meter i sekunde, noe som gjør at den blir ekstremt presis og treffer veldig bra. Jeg har jo fått et våpen som er ekstremt presis, med kikkertsikte og hele pakka. Jeg har vært ute og skyte i masse med kidsa, og jeg gjør det par ganger i uka nå, digger det. Kul. Jeg skal kjøpe flere pistoler også, i tillegg til riflene mi, sånn at unga kan holde det håndholdt uten å bruke stativ. Det er rått. Og så skal vi ha noe som heter ukas patron. Ja, for det første, hvis du skal ha luftvåpen, så får vi 15% avslag. Ja, det er sant. Det gjør vi, det må vi ikke glemme. Nei. Da må dere bruke kodeord Ottar på gameon.no. Hørte vi det? Gameon.no, 15%. Bruk kodeord Ottar. Vi skal begynne med noe som Aron nevnte her, noe som heter Ukas Patreon. Ja. Og det vil si det at hver uke så skal vi prate et sånt halvt minutt om den personen som blir ukas Patreon, og vi skal nesten lage en sånn liten reklame om den personen som vi velger til å være ukas Patreon. Så det vi vil at dere skal gjøre når dere blir Patreons, altså en Patreon er en person som støtter Mannegruppa Ottar-podcasten med en bitteliten sum, og det kan dere gjøre på
patreon.com/mannegruppa Ottar, altså patreon.com/mannegruppa Ottar. Mm. Vi har et par diehard fans som er patreons allerede. Vi trenger fler. Det er fordi at vi trenger utstyr. Vi har veldig lyst til å begynne med video på podcasten. Vi har prøvd litt på det i dag uten at vi tror det gikk så veldig bra. Jeg tror det... vi lærer jo av det, denne vi lærer av det, vi har i hvert fall lyden på plass. Ja, den er den. Ja, men vi skal ha bedre utstyr så at vi kan gi dere video på alle podcaster fremover. Det er målet vårt, og målet vårt er å bli størst og best i Norge. Vi skal på topplista, vi skal på nummer 1. Ja, og vi er jo hele tiden høyt opp på Spotify sine lister, men vi kunne tenkt oss å være på førsteplass permanent da. Ferdig. Og for å få til det så må vi i hvert fall ha videoutstyr i tillegg til at vi har så bra lyd som vi har begynt å få nå. Mhm. Og det skal vi få til. Så da, men da er vi vel egentlig klart å komme oss igjennom alle sponsorene. Jeg vil også få lov til å nevne et firma i Sandefjord, veldig kjapt, som heter Dreamport. Mm. Har du hørt om det før? Nei, du snakket litt sånn vidt om det tidligere når jeg møtte deg. Ja, altså Dreamport er et firma i Sandefjord. Dette er ikke en sponsor, men det er et firma som jeg har fått lov til å gå inn og så prøve litt hva de driver med. Riktig. Og det de driver med er VR, altså virtual reality. Det er heftig. Ja, og dette her er et pub, da, altså et utested liksom, som serverer øl. Men i tillegg på dette utestedet her sånn, så er det VR som gjelder, og det vil si at de har masse sånne båser, hvor du tar på deg briller, og sånne, du har sånne ting i hendene, og de fester ting på beina dine og sånt nå. Og da kan du for eksempel gå inn og bokse da. Jeg boksa jo som et helvete der inne. Efter. Og da ser det ut som du er i bokseringen. Når du flytter deg tilbake, så flytter den personen seg som du spiller tilbake. Når du slår en høyre, så går høyrehånda di forover akkurat, og du ser det i brilla dine. Kult. Når du blir treffet, så ristere, og det er helt rått, og dette her kan du gjøre sånn at du tar med deg en kompis, og så står han i båsen ved siden av deg, du står i båsen ved siden av han, og så bokser dere mot hverandre, og den som vinner spanderer en øl etterpå på han andre, ikke sant? Konge. Så det er helt rått, jeg anbefaler alle som bor i nærheten av Sandefjord eller Vestfoldsområdet å stikke innom Dreamport og ta en titt. Jeg digga det helt vilt. Kanskje vi til og med kan lage et event på Mannegruppe 8 her. Den som slår meg kan få en kopp. For eksempel, Mannegruppa Ottar-koppen, den er jo bare trykket opp i 20 eksemplarer, så, og det begynner å bli tynt med kopper nå. Altså. Så jeg vil anbefale i hvert fall alle å stikke ned på Dreamport. Yes. Men da tror jeg vi skal gå videre til temaet vårt, som er Frank Løke. Yeah. Der fikk vi mye, mye, mye juicy historier. Han var ikke redd for å smøre på og fortelle hva han hadde på hjertet. Nei. Og her er det detaljer. Absolutt, klart det er detaljer her. Helt klart. Da fyrer vi i gang. Yay! Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, nei. Og i dag så har vi med oss nok en sandefjording. Det er vel faktisk første sandefjordingen utenom meg som vi har med i dag. Velkommen til studio Frank Løke. Takk for det. Veldig hyggelig å bli invitert. Jo, det er dritkult å ha deg her også. Og spesielt nå hvor det har vært så jævla mye baluba rundt deg. Skjønner ikke hva du prater om. Hva er det du mener? Jeg synes du er jævla flink til å, uansett hva du er med på, så klarer du å lage et helvete da. Jeg gjør faktisk det. Det er jeg faktisk kjent for. Uansett hvor jeg har satt beinet mitt innenfor døra, så har det blitt kaos og et helvete. På landslaget i Mensa nå har jeg laget et helvete. I Mensa? Ja, i Mensa også faktisk. Er du med der? Jeg er faktisk medlem av Mensa, da. Det er jo ingen som tror det. Det er jo helt rart da. Og det er egentlig veldig gøy, men det som var litt morsomt der, da, fordi jeg klarte å hisse på meg en del av Mensa-medlemmer nå, på grunn av... jeg bare forteller en liten historie om det. Kjør i gang. Jo, fordi jeg lagde en pølsespisekonkurranse da, som jeg skulle ha, da skulle jeg gjerne ha med to stykker fra Mensa, da. Ha med litt fra forskjellige miljøer. Da inviterte jeg blant annet to fra Mensa, en jente og en gutt, og så hadde jeg
Sandefjordsmester i øldrikking. Jeg hadde med meg Grandiosa, Norgesmesteren i Grandiosa-spissing. Så hadde jeg med noen sånne, en padler og meg selv, og så et par jenter som hadde født to sett med tvillinger. Men uansett da, det som var greia var at når jeg skulle... Jeg skulle legge ut på Mensa sine sider. Vi har sånn lukket gruppe på Facebook der vi forteller om hvis du har et lite problem da, eller trenger hjelp nå, så spør liksom orakler. Det alle sammen, da, alle smartingene. Og der la jeg ut en sånn, jeg vil gjerne ha en fra Mensa, en jente og gutt, og så sånn og sånn. Fortalte litt om konkurransen, 10 minutter, spis mange vinepølser du kan. Og på slutten da, så sier jeg liksom, men husk jenter at pølsene skal tygges og svelges, og ikke suges. Da ble det kaos, eller? Da ble det så sykt kaos. Vanligvis er det sånn 13-14 kommentarer på et sånt innlegg da. Da var det plutselig sånn 300-400 kommentarer, ikke sant? Og delte bare. Og da var det mannsjovinisten Frank sant, som kom fram. Ja. Så var det en annen sak, og da, så jeg har hatt noe sånn... De har delt seg litt, og laget et helvete med en gang jeg kom inn i Mensa, men det er gøy da. Du har fått noen feminister etter deg, du også gjennom tiden hørtes det ut sånn? Ja, det som er litt morsomt, jeg kom jo faktisk fra to feminister. Jeg var med på Sigrid Bonde Tusvik og Lisa Tønne-podcasten for... Er det cirka 10 dager siden, kanskje? Ja, det synes jeg så et eller annet om. Nå har ikke jeg fått hørt den enda. Så det er litt moro da. Det er liksom, de er litt sånn superfeminister. Ja. De hadde dissa meg sykt mye før de egentlig visste hva som hadde foregikk. Det har de gjort med oss også, faktisk. Ja. Jeg fikk et sånn langt tosiders brev en gang om mannegruppa fra, jeg lurer på om det var Tusvik. Ja. Det var ikke Tønne, men det var korthåret. Begge er vel kanskje blitt korthåret. Ja, det er Sigrid Bonde Tusvik. Ja, hun med lyshåret. Ja. Sigrid, ja. De er jo veldig funny. Jeg var jo veldig fan. Jeg leste det brevet da. Tappte dem seg litt. Hun sendte deg et brev? Nei, ikke meg, det var et åpent brev til Dagblad om mannegruppa Ottar. Okay, og da tenker jeg også litt at du kan ikke ta 65 000 mannfolk og trekke over en kamp på grunn av at det er 2-3 stykker som har noen sånne voldtektsvitser og sånn. Og med det sagt så er det jo jævlig mange vitser som er drøye, som er morsomme. Ja. Så er det selvfølgelig noen som har gått way over streken, men det er 65 000 mannfolk i en klasse, skoleklasse. Ja. Selvfølgelig er en eller to som ikke kan oppføre seg. Det er det i alle grupper, ja. Men det er jo massivt fett av dem å ta med deg etter alt det du har gjort også, da. For du har jo pisset på deg en del feminister gjennom tidene. Jeg har jo det, faktisk. Jeg har hisset på meg egentlig ganske mye folk. Ikke bare feminister. Jeg liker klubben jeg har spilt i, så har jeg klart å hisse på meg tyskere, kroater, russere. Egentlig alle folk har blitt pist på meg gjennom en samling. Også feministerne, spesielt feminister har det, men... Ja. Men hvis de som skjønner meg har faktisk klart å snu mange feminister også, som har vært hatet meg først, men også har jeg skjønt at det er mye selvironi, og det er mye humor i det, og det må være lov til å ha litt sånn guttegarderobehumor, litt sånn mannhumor som jeg kaller det, uten at du skal bli kastet ut sånne dustord som man gjør nå til dags, og på en måte vanner ut... Ord som mobbing, trakassering og sånne ting. Ja, mobbeordet skal man være litt forsiktig med å bruke. Mm. For at hvis du skal liksom ta alt som mobbing, så blir jo til slutt vitser ikke lov lenger. Nei. For en vits vil jo alltid berøre noen. Altså selvfølgelig er det mange sånne black jokes og white jokes og jødevitser og kinesevitser og alt sånt. Og alle det vil jo tråkke folk på tærne til en viss grad selvfølgelig. Ja. Men det finnes jo nesten ikke en eneste vits i verden som ikke tråkker noe på tærne. Nei. Hvis du skjønner hva jeg mener. Nei, det... Så jeg tenker enten så må alt være lov, eller så kan man drite i å vitse i det hele tatt. Det er akkurat det. Kanskje jeg litt driver med er jo litt sånn satire, og det er jo... Det bygger veldig mye på humor og ironi, og også det å henge ut folk, ikke sant? Men jeg liker ofte å henge ut de som er, ikke de svake, men kanskje de som er litt høye på seg selv, og de som kanskje fortjener det, eller som kanskje tåler det, tror man da. Ja. Så liker jeg de svake å få de litt opp, ikke sant? Så det er litt sånn... Men når det gjelder den skal vi danse-skandalen din, for å kalle det skandale, der klarte du egentlig å pisse på deg... 75% av den norske befolkningen uten å egentlig gjøre noe mot noen. Nei, det er det som er. Men det som er litt morsomt med hele denne episoden her, er at alt var jo planlagt. Det er egentlig genialt. Og folk sier til meg, liksom, Frank, du kan ikke være mye smart. Jo, akkurat det er. Fordi hvis du leser siste posten min på Instagram før jeg skal danse, så sier jeg at jeg forutser hva som kommer til å skje. Og stormen kommer til å komme, du må stå støtt, ta vare på de selv rundt deg,
og sånn og sånn. Så jeg vet at det blir et helvete, men jeg var ikke forberedt at det blir så ille da. Jeg skulle nesten tro du hadde drept noen. Ja, jeg skulle nesten tro det. Men greia var jo at det var bare planlagt. Vi skal ha oppmerksomhet. Ja. Konkurranseinstinktet mitt er såpass stort, og folk drar frem sekstrakassering og bla, bla. Det folk ikke skjønner, vet du hva? Det er faktisk bare humor. Mm. Og jeg fokuserte på det jeg er god til. Det er å underholde og sjokkere. Jeg eier ikke skam, gir faen og er fryktløs. Og hvordan skal jeg klare å ta meg videre? En konkurranse. Jeg gjør alt for å vinne, og det meldte jeg ut fra dag 1. Jeg står da på lørdagen der, så har TV2 oppfordret meg hele tiden til å bruke Boraten. Den går hele dagen på nyhetskanalen. Ja. Siste jeg sier før vi avslutter med den reportasjen er, vi får se om Boraten kommer ikke eller ikke. Og så sier TV2, nei, det var en overraskelse. Det kom som en bombe at den kom. Ikke sant? Så det var, det måtte jo bare komme. Hadde jeg ikke kjørt den, så hadde jeg vært ute. Ja, jeg er helt enig i deg. Og vi som har, altså jeg har googlet deg litt nå, spesielt før du kom da. Og da ser jeg jo da at den Borat-drakta som du brukte på TV2, den er jo snill i forhold til noen av de andre du har hatt. Ja. Jeg så jo den med det regnstyret for eksempel. Den var jo helt magisk da. Ja, den er helt magisk, men folk spør meg, Frank, hvordan var det å danse i en Borat-drakt? Ja, det har jeg tenkt på noen ganger også. Ja, jeg danset i 1 minutt og 20 sekunder, så sier jeg til dem, vet du hva jeg har gjort med den Borat-drakta? Det regnstyret Rudolf, og jeg syklet Norges tøffeste sykkelløp, 430 kilometer i Borat, satt 8 mil over Valdresfløya, syklet i 4 minusgrader, havnet på sykehus etterpå, på grunn av at låret mitt ble dobbelt så stort for frysninger, og fikk satt 17 timer i solsteika, fikk angrensforbrenning på ræva. Fy faen. Så det å danse 1,20 i Borat, det er ingenting. Ja, det er ingenting, nei. Nei. Men du vurderte aldri å bruke den regnstyr-Boraten på TV da, eller hadde det blitt neste sending? Jeg hadde så sykt mye bra på lur. Det jeg hadde egentlig planer om i dans nummer 5, som var nå siste lørdag, var å skyte en taser gun. Okay. Få 30 000 volt gjennom kroppen min. Ja, jeg har sett det på YouTube. Ja, det var planen min. Ja. Og bare ligger da på parketten, og da vet du ikke om jeg svimer av, eller om jeg bare ligger og... Ja, om du bare fråder. Ja. Og, ja. Men spørsmålet er om jeg har fått lov til noe sånt nå, det hadde jeg selvfølgelig ikke. Men hadde jeg tatt meg lov? Ja. Det er enklere å spørre om tilgivelse enn tillatelse. Det funket jo jævlig dårlig med Borat-drakta da. Det funket dårlig med Boraten, men der var det lagt opp til at de serva han opp. Jeg bare smashet han inn. Men hun, dansepartneren din, hun visste jo ikke det her. Jo, hun visste det. Hun visste det, men hun sa hun ikke visste det. Det var det som hun kom jo senere ut 3 dager senere. 3 dager for sent, ifølge meg da. Ja. Og han sa at hun visste om det. Det var et planlagt spill, men jeg ble manipulert. Så hun innrømte at hun visste det, og det visste også pressekontakten i TV2, som jeg også har sms der hun bekrefter det. Men vi skulle spille på det, jeg var jo så kynisk og tenkte at ok, nå har vi faktisk alles øyne på oss, det er hele Norge. Jeg snakket med redaktøren i VG og sa, Frank, vi har aldri hatt sånne tall, aldri hatt sånne klikk, det var over 2 millioner hits på de 3 sakene Borat etter det stuntet. Vi hadde alles øyne på oss. Dette må vi bruke, ikke sant? Vi kan vinne, skal vi danse? Vi fikk flest stemmer. Det er sykt da. Og nå må vi bare sørge for at vi har uvenner. At vi ikke er venner, men at vi skal finne sammen hjemme på slutten av uka, og vi skal gjennomføre dansen. Mm. Og vi vil gjerne ha folket med på at vi skulle samle oss. Ja. Det var min idé, ikke sant? Ja, det var litt drama, men også på slutten drama, så ble dere venner. Da skulle vi fortsatt ha overskriftene. Ja. Men det som skjedde da var at det skulle være helt, hun fikk jo ut der, og sympati, og sekstrakassering, og MeToo. Ja. Hele pakka. Og jeg fikk jo sykt med hat, ikke sant? Ja, jeg så dette. Hva er den verste kommentaren du har fått da? Det verste jeg har fått da, jeg har fått så jævla mye. Det er sånn, det stopper, jeg du preller deg av på meg, men det verste, det er jo brenn i helvete. Det er mye sånne usakelige ting da. Ja, er det noen som har kommet opp til trynet ditt og bare, din jævla drittsekk? Nei, det er ingen som tør det da. Det er mange som gjemmer seg bak. Folk er tøffe bak tastaturer liksom. Ja, det er spesielt sånne 50 år gamle damer. Ja, de har sinne. Som aldri har kommet opp til fått uttrykk seg i det dagligdagse livet, er litt stille. De er ganske tøffe bak PC-skjermen der. Altså. Hvis du ser på kommentarfeltet på VG, det har jeg begynt å gjøre det siste, det er jævla artig da. Ja, ja. Så vi hadde jo en sak i media nå, vi også, for 2 dager siden, det var en sånn feminist som hadde en lastebil som parkerte utenfor huset sitt. Ja, stemmer det. Og så hadde denne lastebilen her en spraylakert tegning på døra, sånn som mange lastebilfolk har litt ute i bygden og sånt nå. Ja, det var en pin-up-dame. En pin-up-dame som var, det var lignet veldig
på Marilyn Monroe, og hun hadde på seg litt sånn nettingstrømper og sånt. Hun ligger litt sånn som du ligger. Ja, litt sånn som du sitter nå. Ja, bare litt lettere kledd. Litt sånn som Borat-drakta egentlig. Og da hadde hun, feministen på 23 år, hun hadde gått ut og så sett denne bilen, og så hadde hun blitt ordentlig krenka, rett og slett. Stay krenka. Men da hadde hun gått på en kvinnegruppe på Facebook, og så hadde hun lagd en kampanje om at jentene der skulle gå inn på Graveteknikk, som firma het, og så gi dem en jævlig dårlig rating da. Okay. Og det ble jo gjort da, så Graveteknikk AS, de gikk jo fra å ha 5 eller 4,5 eller sånt nå, og til å få sånn 2 i score eller sånt nå. Ja, okay. Så det damaget jo det firmaet noe jævlig, men da var det noen som fikk snusen i dette her, og da hadde det kommet ut på mannegruppa at det der hadde skjedd. Mm. Så da mobiliserte en eller annen dude mannegruppa til å gi Graveteknikk bra score. Ja. Så i løpet av et par timer så hadde de fått 1500 nye anmeldelser, så den lå jo plutselig på toppen. Så den fikk til og med karantene mot å få fler, for at det gikk ikke, Google sperret det liksom. Så, ja. Men nå har de 5 da. Ja. Og det firma som hun jenta som startet denne kampanjen jobbet i, noe som heter Mentor Norge, ja. De fikk jo dessverre gjennomgå da, fordi de fikk jo en ener etter hvert da. Så det, jeg tenker litt sånn, og da gikk jo hun ut i avisa, og var det offret, og mannegruppa var den store stygge ulven, men... See, by payback's a bitch, ja. Ja, det som skjedde, hun startet en kampanje for å ødelegge firma. Hun fikk firma sitt ødelagt på grunn av mannegruppa... kjørte den kampanjen i retur. Ja. Jeg tenker sånn der, herregud, det er karma, du må bare tåle det. Du startet det, og da må du ikke ta offerrollen, og så må du heller være litt ordentlig feminist og vise ryggrad i stedet for da. Mm. I stedet for å ta den jævla offerrollen. Det du sier at du kødder faen ikke med mannegruppa. Nei, jeg kødder ikke med mannegruppa. Det er bare å spørre Sofie Elise. Nei, jeg sitter faktisk i masse avhør jeg, på grunn av hun. Så, og hun... fikk jo en del folk til å få en del bøter da. Ja, det har jeg gjort. I mannegruppa, men... Vi hjelper til med det. Ja, men når folk sender trusler og sånt på private meldinger, så er ikke det noe som vi kan stå for. Det er noe som folk gjør selv, og det er en idiotisk handling, spør du meg da. Ja, det er helt nødvendig. Og det er liksom trusler og alt det der, det er ikke funny liksom, men å dra en Sofie Elisevitz, det er helt innenfor. Det synes jeg... Det må man tåle hvis man er i det offentlige rom. Ja, eller hvis du har for store lepper og har lyst til å se det som en kakak. For eksempel, du har ikke vurdert implantater i leppa, du, Frank? Nei, jeg har ikke vurdert det, altså. Ikke rumpa eller det, nei. Nei, jeg har ikke gjort det, altså. Kjeven da? Nei, ikke kjeven, jeg lager noen skikkelig rumper der, kanskje. Ja, ordentlig rumpahake, litt sånn. Nei, men jeg er ikke på det nivået, ja, altså. Men jeg liker å gjøre det, endre kroppen min med å trene, jeg da, ikke sant? Ja, ja. Pushe, jobbe og... Trene har du vel gjort i hele livet nesten, eller? Ja, så jeg liker at det skal være en naturlig endring av kroppen, da. Ja. Og bruke det gjennom energi og så koste krefter, liksom. Først yte, og så nyte, det er mye greier, da. Men hvordan er det du kom inn i sport, da? Du har jo utmerket deg til å være en av verdens beste håndballspillere på et tidspunkt. Skilter du deg ut som liten i forhold til sport, eller? Ja. Ja, faktisk så var jeg var barnestjerne da, hele fra jeg var på barneskolen, så var jeg egentlig best i alt, det høres litt skrytelig. Ja, alle har en sånn i klassen, ja. eller i hvert fall en i trinnene. Ja, og det som er litt forskjellen da, det er at mange er kanskje best fordi de er tidlig utviklet, og de surfer på det hele tiden, og de trener ikke, nei. Og så plutselig blir de tatt igjen, og så er det plutselig ikke så gøy med det, ikke sant? Mm. De som alltid var store og tidlig utviklet, de surfet på det til de var 16 år, og så kom de andre puberteten og tok det igjen, og da plutselig var det ikke så gøy mer, men jeg har på en måte vært god hele tiden, jobbet hele tiden, kan komme fra en flott med 7 barn, kampen for tilværelsen, jeg sier alltid at vi var 9 barn, 2 av de falt fra, da var det 7 stykker igjen, så var vi ofte fittest, så begge søstrene mine også, Heidi, hvor er det verdens beste håndballspiller, 4 ganger, andre søsteren min som har vært landslagsspiller, egentlig vært Norges nest beste strekspiller, men på grunn av samme etternavn, og litt dårligere enn Heidi, så trenger du ikke ha 2 løker med, ikke sant? Så hadde feil etternavn. Så burde egentlig vært på landslaget hun, og hatt over 100 kamper henne og hun også, men... Du får bytte ikke etternavnet. Ja, burde jeg egentlig ha gjort det da. Ja, det er høy konkurranse i den familien deres, sånn. Ja, det er mange gjerninger der, altså. Har jo hørt noen rykter fra dere var små også, av litt naboer og sånne her, som vet hvem dere er, og da har jeg liksom... hørte noen sånne fights-historier som skulle trodde var fra et eller annet land. Ja, det var verdt noe. Det var mye slåssing, ikke sant? Og det var ikke
vi sa at siste mann i køen var ikke sulten nok, og, og det var liksom ninja-stjerne, og hogde broren min i kne med en øks. Ja, øks-historien har jeg hørt. For en tier. For en tier. Det hevlig, da. Hvordan gikk det med knea? Ble det... Nei, det gikk faktisk bra. Det ble lite kutt, da. Så ja, ikke... ok. Du tok ikke kappa av en bein, liksom? Nei, jeg kjørte ikke av kneskålen, da. Kløyva kneet, liksom, men... Du skjønner at brødrene har kranglet når man slåss med øks, liksom. Det er sant. Og det som er litt gøy er at du spør mora mi da, sånn, ja, dere har hatt mye krangling opp gjennom mora med 7 barn og sånn, så nei, jeg kan ikke huske at jeg krangler noe, jeg. Det har vært så snille sånn. Det er lo, eneste vi gjorde var å slåss. Ja. Slåss det eneste, faren min, han eneste han gjorde. Og vi må bare få de folk her opp på fjellet, så vi kunne ikke tatt til syden med 7 barn. Nei, det går jo ikke. Forskjell, ok, det kostet en formue, men ja. Vi ødela jo alt vi kom over. Så bare kjøre oss opp på fjellet, så bare la oss løpe. Så fløy vi bare rundt der og lagde fanskap. Ja, det kan jeg tenke meg. Delte dere rommet og sånn, eller? Ja, vi hadde ja, en periode så var det få vi bygde på, da. Ja. Så de, alle sånne kompisene våre sånn, i barndommen, vi snakket om løkecellene, for å komme inn, og så har vi bygd på en del. Det var sånn lang gang, akkurat sånn fengselsceller, så hadde de vært å selge mot det. Det var sånn, jeg er jo tvilling, da, så jeg fikk heller aldri noe for meg selv. Hver gang, vi er til og med enige av tvillinger, så jeg fikk ikke engang genene mine for meg selv, for å være helt ærlig. Så det, og jeg var sånn der, vi fikk jo dratt til syden, da, for vi var jo bare 2 i starten, så det gikk jo da. Men jeg husker at når jeg hadde bursdag, så hadde jo han bursdag, jeg fikk jo aldri noe for meg selv. Og da var det alltid, det ble mye fights på grunn av det. Og når du fighter med en kar som er identisk som deg selv, så blir det jo jævlig hardt da, for å si det sånn. Så jeg fikk jo like mye juling som jeg ga. Og det tror jeg egentlig gjorde meg ganske tøff når jeg vokste opp også da. Mm. Og det samme gjelder jo andre som har 7 brødre. Jeg regner med at du har noen store brødre kanskje også, som, hvor du fikk passe stemplet innimellom. Jeg gjorde det da, men det som er bra da, du også er jo en fighter, ikke sant? Da har du lyst til å trene for å bli bedre enn de andre, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Det er motivasjon bare å slå broren din. Ja. Det var det som var motivasjonen vår. Mm. Og så når vi hadde kranglet inn i familien, så kom vi ut til andre folk, så skjønte vi at vi var mye bedre enn alle andre. Ja. Vi hadde konkurrert innad hele tiden, om alt, ikke sant? Bare om å få den banantvisten, ikke sant? Bare slåsskamp. Ja. Ja, jeg kjenner meg veldig igjen, for jeg hadde jo slåss med broren min daglig, så det sekundet jeg begynte på kampsport, så var det sånn der, hele det nybegynnerpartiet jeg gikk på, det var ikke mange dager, eller første sparringen, så skjønte jeg, ok, dette her var jo jævlig naturlig for meg, og det går jo tilbake til at jeg slåss jævlig mye med broren min, og det gjorde også at jeg ikke var redd for å slåss med andre, for jeg hadde jo fått så jævlig mye juling av broren min, og gitt så jævlig mye juling, så det var liksom ikke noe stress å slåss mot en eller annen random dude. Ja. Det er andre goder da, med å ha en tvillingbror da, så du kan låne legget hans, du kan miste lappen, du kan låne lappen hans. Ja. Fatteren, så du kan gjøre masse bullshit og legge, si det er broren din, eller ta skylda for broren din. For eksempel, ja, fatteren sa alltid det, dere kan bare ta lappen en av dere. Ja, det er perfekt, han er tråd. Det var jævla, egentlig veldig teit at vi ikke gjorde det. Jeg tenker på en ting med damer og sånn, kan dere bytte lammer? Ja, problemet er at når noen kjenner deg så godt, så er det sånn at de ser liksom sånne føflekker du har og sånn. Ja, ta en mørten liksom, bare snikker deg inn. Ja, det hadde lett funket, bare lånt parfymet hans og bare, alle, skjer det. Eller at du hadde byttet, og så hadde damen tatt deg på kølla, så bare, faen, det her var ikke den som jeg tok på i går. Nei, den her var mye, mye større, liksom. Ja, hadde nok blitt litt i den gata der. Men du har jo litt sånn, en litt sånn kontroversiell Instagram-konto fått også, du. Ja, ja. Det har vel balla seg på med litt følgere også, etter alle de farmen og skal vi danse og... Jeg så du ga litt sånn rating på dommerne der på et innlegg. Ja, jeg har hatt mye innlegg som har skapt mye storm. Altså, det har vært mange av de som har vært diskusjonstemaer i mediene. Men det som jeg er med den kontoen der, da, det er at for første så prøver jeg ikke å selge noe. Og det er originalt, og så er det er min humor. Jeg driter i hva folk mener, og min humor kan jo endre seg fra dag til dag også. Og så noen ganger så bommet jeg helt, og så tenker jeg, så går jeg tilbake og ser hva faen er det jeg tenkte da. Men jeg synes det er morsomt der og da. Og så skal jeg selvfølgelig provosere, prøve å få noen til å bite på kroken, ikke sant? Og det gjør jo folk, og jeg elsker det. Hvis jeg først er noen som biter på kroken, det er det beste som finnes. Helt klart da. Og så plutselig kan jeg slå til noe helt annet, så det er bare litt sånn, litt som alle folk, hvordan dag har du, og så er det bare, noe er for å provosere, noe er fordi jeg synes det er morsomt, det er drobehumor, og så er det, noe som jeg bare har lyst til å ta opp da. Inga, jeg har tatt opp noe med mobbing og
Mm. Litt med litt sånn normale ting kan man si da. Ja, du har jo unger du har, ikke det? Ja, vi har to jenter da. Ja, hvor gamle er det dem her nå? På 4 og 12. Ja, ikke sant? Så da er det blir, man får litt annet syn på mobbing for eksempel når man får barn selv. For da, det man er jo livredd for at dem skal falle ut og bli det ene mobbeoffere i klassen som alle kanskje har hatt i klassen. På grunn av man er annerledes for eksempel. Nå har jeg vært så heldig at ingen av mine er der enda. Ja. Når jeg vokste opp, så var jeg vel kanskje litt mobber til tider, og jeg har skjønt i ettertid at jeg var det. Ja. Hvem er det du var i klassen når du vokste opp? Jeg regner med at du ikke ble mobba, siden du forteller at du var best i det meste på sportsdelen. Jeg var egentlig klovn og han sportsidioten, da, i tillegg. Liksom. Så jeg hadde alltid det... Jeg har egentlig vært ganske lik i barndommen som jeg er nå. Jeg var god til det sportslige, men jeg var alltid blant gutta også. Liksom. Jeg ville være med gutta nede på røykehjørnet, selv om jeg ikke røyka. Ikke sant? Jeg ville være med på fest, og der tok jeg noen... Der var du best. Der var jeg best. Ja, ja. Men jeg ville være med, ikke sant? Jeg ville være med gutta også. Ja. Og guttegjengen min så ble jeg akseptert at ikke jeg var med på alt. På det verste, men at jeg var med, ikke sant? Fordi jeg leverte på håndballbanen, så hadde jeg det. Andre miljøer som var sport, ikke sant? Altså, ja. Men så var jeg bare blant bad boys, da. Sånn, selv om jeg ikke drev med stoff og sånne ting. Men jeg var blant verste gutter, rett og slett. Ja. Det var jeg. Ja, ja. Jeg ser jo det, jeg googlet deg litt grann i sted, da så jeg det var en del ting som idrettsforeningene og Norge, eller norske landslag og sånn, ikke var så jævla fan av. Jeg så det var noe sånn at en ting jeg synes var nesten litt humoristisk var at de skrev noe om leggetiden og sånt, at du sleit litt med å holde de, og at du hadde fått tak i noe smuglerøl fra Sverige i 2007. Jeg må si sånn, Når jeg er 34 år, så er det ingen som forteller Action Frank når han skal legge seg. Det er bare dritig. Det skjer ikke. Nei, det skjer ikke, liksom. Men hva er rulesa, liksom, når du er på VM-samling, eller la oss si at du er på å gå i VM-kamper, da. Hva er liksom reglene? Nei, reglene er egentlig, det er null alkohol under mesterskap. Ja. Men det som var med den episoden da, som skjedde i 2010, da jeg faktisk ble kastet ut av landslaget. Kastet ut av Skal vi danse, kastet ut av landslaget. Men det som skjedde den kvelden, da, det er litt morsomt å dra frem, fordi det sier jo litt om gutteklubben Norges håndballforbund. Vi var jo på fest, mesterskapet var over. Vi hadde ryket, men skulle spille en plasseringskamp. Ja. En ubetydelig kamp. Jeg var skadet, skulle ikke være med. Og så sitter vi da på et utsted, i regi av Norges håndballforbund. Og jeg er jo da for noe å drikke, sitter sammen med sponsorer og samarbeidspartnere, og jeg kan bli litt klovn og entertainer, og da begynner jeg å fortelle noen rødværhistorier, og jeg pleier sponsorene, ikke sant? De synes det var dritkult, og forbundet bærte inn flaske på flaske på flaske, ikke sant? Og grasrotmidlene betalte for festen, ikke sant? Og så da, senere på kvelden, altså, så gikk jo folk hjem da, klokka 12, jeg skulle ikke spille i siste kampen, og jeg stakk jo på et hotellrom sammen da, møttes da, alle landslag har 2-3 bad boys, og de møtes jo, ikke sant? Ja. Og vi møttes på et rom, da dro vi festen videre. Og da, så ender det som skjer i løpet av kvelden da, at han spanske, så blir det semifinale dagen etterpå, så kommer han spanske målvakta, anmålvakta, kommer inn på det rommet som alle bad boys er, og så sier han til meg, Frank, vi kan la oss gå og vekke Hombrados, som var første keeper til landslaget, som skal spille semifinale i VM dagen etterpå, klokka 3 på kvelden, og da går han nøkkelen, går vi bort, åpner døra, sniker oss igjen, og så da kler jeg meg klissnaken, og så står jeg over han i senga, han ligger og sover, og så tar han andre målvakta, og bare rister i Hombrados, og han våkner, og så bare kikker han rett, opp i ballene mine klokka 3 han bare begynte å skrike og bare vass nei, det var tysk ja. Get pass et eller annet sånt på spansk og jeg står og hopper da kom Hombrados, let's go drink. Han fikk jo helt sjokk da. Det er ikke så rart, det var jævla funny, men i hvert fall altså, det var morsom greie som stakk ut da, men ryktene dagen etterpå var at jeg hadde løpt naken rundt på hele hotellet og vekt opp hele spanske laget. Ja, såpass, ja. Og så det som var morsomt da, i semifinalen dagen etterpå, så sier jo da Harald Bredle og Ben Svele, som er kommentator, sier jo da på TV at Hombrados spilte en dårlig kamp. Så sier de, faen, Hombrados har spilt så bra i mesterskapet til nå,
Men i dag så ser han litt trøtt ut. Jeg lurer på hvorfor. De alle de visste om... Våkna opp med en pung i trynet, liksom. Norsk pung i trynet. Ja, norsk pung. Det kunne jo vært verre, da. Det kunne vært verre. Norsk pung er vel ikke det verste. Nei. Bare snu den mikken din litt grann sånn, ja. Der snakker vi. Ja, nei, men det høres jo... Altså, jeg, når jeg googlet, så skjønte jeg at det var mer. Jeg så det var noe snakk om noe knusing av noe lampe et sted. Jeg synes det hørtes ut som veldig mye dilda på grunn av én lampe. Jeg håper det var flere. Ja, det var helt sykt. Da kom vi, da var vi ferdig med et mesterskap i Kroatia. Ja. Kom jeg hjem, eller vi kom hjem, så tok vi liksom en øl på Summas på rommet. Ja. Skulle legge oss. Mesterskapet var over. Det er viktig at vi aldri tullet under mesterskapet. Det er når mesterskapet er ferdig. Feiringa, liksom. Feiringa. Ja. Du kan tenke deg 20 gutter, testosteron, ja. Noen er skuffa, noen er blie, ja. Noen er, ikke sant? Mm. Og da går du ut og så tar en fest. Hvor er det man går ut og tar en fest da? Ja, de begynner jo sånn rolig da. Det alltid en regi av landslaget, av håndballforbundet først. Ja. Så begynner med middag, så det blir litt sånn wine and dine. Ja. Okay. Small talk og liksom snakke piss. Ja, og så er det bare rett i barn. Det er ikke rett på strippeklubb. Nei, vi har vel vært innom der kanskje. Det har ikke jeg vært da, jeg har stått tilbake. Altså. Jeg er aldri på de heller. Altså. Jeg innrømmer en gang, det er første jeg har, det går rett på strippeklubb. Jeg husker jeg var på strippeklubb med deg en gang, ja. Før vi kjente hverandre, husker du det? Ja. For at da gikk vi begge, nei du gikk ikke kamp, du var i hjørnet til noen, du var i hjørnet til Simon, var det ikke det? Ja, og Tore André. Ja, og Tore André stemmer det. Mens jeg gikk kamp, jeg fikk jo grisehjuling den gangen der. Stemmer det. Var i 2012. Ja, faen, det er lenge siden, altså. Da hadde vi på strippeklubb. Vi gjorde det, altså. Etter tapet, jeg hadde verdens største blåveis og sikkert 10 centimeter kutt over øyet. Ja. Jeg kunne ikke dusje engang nesten etter kampen, for da bare fossblødde det, så jeg tenkte, faen, hva skal jeg gjøre nå? Mm. Jeg burde jo selvfølgelig dratt på legevakta og få stitchet det, men det er jo det med reiseforsikring, da. Det står jo tydelig at ekstremsport, da blir ikke dekka. Jeg har hørt noen skrekkeksempler om folk som har fått 40-50 tusen og sånt nå, på grunn av at de har kanskje hatt et lite brudd i øyet eller sånt nå. Og jeg hadde jo helt klart et eller annet som ikke var bra inne der, så jeg ventet til jeg kom til Norge med å dra til legen. Da. Mm. Men jeg havna i hvert fall på strippeklubb da, med Aaron. Jeg skjønner at du valgte strippeklubb foran legevakta. Ja, men, ja. Vi var, når vi fighterer gikk ut, så ble det jævla pakket med folk rundt oss og sånt, men jeg synes sikkert det var dritkult med fighter rundt oss. Så husker jeg vi sto der, i hvert fall de første gangene vi fant ut at hva faen gjør vi på en sånn vanlig disco når vi stikker på strippeklubben? Mm. Og når vi stakk dit, så fikk vi lov til å være i fred. Det var ingen som plagde oss. Vi fikk en sånn egen sånn lounge, og det, alt var liksom, ja, pluss at det var noen damer som drev og strippet. Det var helt nydelig. Det var helt rolig stille. Ja, det var stille, og chill, liksom. Det var stille og chill, liksom. Det var greit, men det skal ikke være sånn der tabu. Bu, du har vært sett på strippeklubben. Nei. Faen eller, må jo ikke se på en dame som stripper, men hvis hun er keen på å shake og sånn mens jeg sitter her og drikker med gutta, ja, greit. Kult for meg. Men jeg drar det egentlig av prinsippet fordi at jeg orker ikke sånne crowdy, ja, og så masse dårlig musikk og sånt, liksom. Da kan jeg bare se på rav av musikk og en dame strippe. Da er det mye bedre. Da er det greit. Jeg husker, jeg stakk jo derfra etter hvert, for jeg kunne jo nesten ikke le eller smile eller noe, for at det sekundet jeg hostet, så begynte det å renne blod av øyet mitt. Det var så jævlig dårlig lim til øyet, så jeg fikk et sånn kutt over hele. Ja. Og så dro jeg på en kebab-sjappe, jeg synes litt synd på meg selv egentlig. Ja. Og så ser jeg en dude som hadde enda større blåveis enn meg, og det var han jeg møtte som slo meg da. Og det første jeg tenkte, ja faen, skal jeg ta han liksom? Nå ja. Ja, men så var han jævlig overleit, altså det ble liksom til at vi bare liksom tok en kebab sammen og pratet dritt da. Ja, men han var jo ikke gamle gutten da. Ja, det er nesten så rart noen sånne writers, sånne meet me in fucking Grafton Street, me in my lads. Sånn der, fuck ass, vi tar taxa, gutta, vi er 4, de er 40 liksom, hvis ikke da. Sånn som vi i Norge, vi må jo alltid reise for å gå kamp, ja. Og der drar du jo til andre menneskers land. Du drar ikke ditt og lager problemer liksom. Du skjønner, jeg mener, det kan jo fort bli jævlig deng av mange mennesker. Ja. Men du, jeg lurer på, når du var på farmen, du kommer jo jævlig godt overens med han der Elias. Ja, vi er jo beste kamerater da. Du er kompiser. Ja, jeg er kompiser da. Er det noen koselige historier om han, eller? Eller hun? Erlend og hun. Nei, men det som er med Erlend Elias er jo faktisk at han er veldig spesielt, men han skal ha et par ting da. Han lagde faen meg bra underholdning, ja, den mannen. Ja, det tror jeg på. Og da han er et så sykt irritasjonsmoment. Men etter hvert så er det sånn,
I starten så blir jeg bare sykt irritert. Ja. Men etter hvert så tenker du liksom, det var gøy at han var her også, fordi han skapte så, han, ikke bare mot meg, men han lagde så mye tullball, at det, liksom, det en kjedelig periode innpå der. Ja. Og det irritasjonsgreiene, det gjorde det drev hele, du fikk det enda mer på tå, ikke sant? Ja. Og så når han forsvant ut, så var det sånn, det ikke, hvor hører vi ikke den stygge stemmen hans, eller den datteren hans, du er sånn til å savne, vet du. Han har jo jævlig dirty humor, han, de gangene jeg har hørt han slippe seg løs, så er det mye verre enn alle de heterofile folka som prøver å ha grisete humor. Han tar det way too langt, liksom. Ja, han gjør det, men han har mye kjølerende jo, men det som irriterte meg mest av var at han var faen så slapp, og det tror jeg, ikke var, det tror jeg ikke var spill, han var slapp og behandlet folk som dritt. Men han gjorde ikke en dritt, ingenting. Også produksjonsteam også, liksom. Også de, ikke kameraen, og kameraet var off, og bare med væremåten, bare snakket han dritt om alle, og trodde at han var noe. Ja. Han trodde seriøst han var noe, mens noen har, jeg var liksom takknemlig for lov til å være med på farmen, og det var kult, liksom, og sånn og sånn. Men det reagerte jeg på, men han hadde mye morsom, men positive sider også, altså, selv om han... hadde mye mange dårlige også. Når du var der, var det noe Kari Jakkesson og dem var der også, eller? Nei, jeg var året etter. Du var året etter, ja. Ja. Hvis ikke, så kunne det blitt en interessant line-up, føler jeg. Jeg hadde jo en sånn, ja, det hadde vært, kunne blitt bra det også. Ja. Men jeg hadde jo et sånn innlegg der jeg sammenlignet med Erlend Elias med han Kim Jong. Ja, stemmer. Det ble litt... det ble reaksjoner, ja. Det ble ballere, da ble det mobbegreiene, ikke sant? Det der, ja. Hallo, nå må folk ha litt humor, og det var bare så ille at det ble tatt opp i barnetev. Ja, tok jeg opp sykt. Den diskusjonen om at folk kranglet på, da ble jeg helt sånn forundret, fordi da sto det 10-åringer, 11-åringer som ble presentert innlegget mitt, de skjønte jo ingenting, hva er Kim Jong-un, hvem er det, ikke sant? Ja, det blir for dumt. Så det var liksom, de dro den veldig langt da, men det er humor, og det er litt sånn satire som jeg kaller det, som er en kunstform på en måte å uttrykke seg, som folk bare, satire, hold kjeft av Frank, hva faen er det liksom? Ja. Men det er ironi, ikke sant? Og de som har følt meg fra, jeg kanskje kom i rampelystet fra håndballen, de vet hvordan jeg er, rett og slett. Og jeg gidder ikke å prøve å late som jeg er en annen enn jeg er. Nei. Ikke sant? Og det er derfor jeg har blitt invitert på alle de jeg lager så, fordi jeg er original, og så gjør jeg min egen greie. Folk vet jo også at når action fra han kommer, så blir det action. Ja, det er da jeg lovet også. Jeg sa jo faen meg til TV2. Først jeg sa i intervju da, kom jeg inn her på lokalen til TV2, samme produksjonsteamet, og så spør jeg, Frank, vi gjerne har med deg, skal vi danse? Så sier jeg, først jeg sier, skal dere virkelig slippe meg til på live TV? Først jeg sier, så ser alle bare kikke på hverandre. Ja, ok, da kommer det her og det, kan det skje. Og så bare legger jeg ut. Jeg kan finne på å gjøre ting sånn og sånn. Dere får velge selv. Allerede der, altså hver gang jeg prater med dem, så sier jeg at jeg trenger en fleksibel dansepartner, som er fokus på underholdning. Jeg kommer til å satse som F, jeg skal gjøre det og det og det. Og så det jeg har lyst til å få fram, sjokkere liksom, og så bare danse der da. Ja. Og det var det eneste jeg sa da. Så det kan ikke være noe bombe for dem, de visste hva de fikk. Ja. Ja, helt klart da. Jeg tenker sånn, når du bare ser din historikk med Borat-drakta, hvor du har brukt mange, mange ganger før også, så kan du ikke forvente egentlig noe annet da, og du var jo ganske lettkledd et par episoder før i Tarzan-drakt, og jeg tenker det naturlige skrittet videre var jo Borat-drakta, og jeg ventet jo på den regnstyr-Borat-drakta også, jeg da. Ja. Jeg synes det er synd ikke Norge fikk den. Jeg så et bilde av deg hvor du hadde horna også. Jeg syklet med deg. Jeg syklet deg med horna hele horna distansen. Horna er ikke brudd da, første mila var jeg brudd. Å fy faen. Og syklet alene i front på Norges tøffeste sykkelritt. Hva er det din? Ja, du er jo egentlig av natur, så er du jo håndballspiller. Hva er det de syklistene som er hard hardcore-syklister tenker når de ser deg i Borat-drakta. Det var sykt mye kudos. Jeg fikk bare, fy faen respekt, når vi syklet over Valdresfløya. Ja. Vi kom inn til checkpoint 3, tror jeg det var. Da var det sånn, en liten varmestue, og du fikk kaffe, noe varm suppe og noe å spise. Da kom jeg kjørende sin der, og da har vi syklet 8 mil i minusgrader. Det er 25% som bryter. De sitter der i fullt påkledde sykkelutstyr, vintersykkelutstyr. Ja, ja. Uansett 25% bryter, for det er for kaldt. Og så kikker jeg bort, så ser jeg kommer syklen inn i fucking bordhatten. Og bare, jeg står sånn, altså. Jeg fryser sånn, faen. Jeg klarer ikke å drekke kaffe, eller suppa bare liksom over hele meg. Ja. Så sier jeg sykler på et lag, og sier han kompisen min, Frank, vi må gå inn i varmestua, liksom. Så sier jeg bare, nei.
Hvis jeg går inn der, så kommer jeg faen ikke ut igjen. Nei. Han gikk inn og så bare la seg og varme, den varme ommen. Da. Men da sto vi der i 10 minutter, og så syklet vi faen meg videre. Ja. Men du er jo ikke en kar som gir deg så lett. Da. Jeg så jo den der boksekampen din mot Hadi også, ja. Mot Hadi Sorur. Ja. Fy faen, altså jeg så jo det at selvfølgelig han ligger foran deg når det gjelder bokseteknisk, ja. Men faen, du gar deg jo aldri da. Nei, det var det som var litt, han kan si hva vi om den kampen, men noen sa at jeg trodde det var rigget og sånn, men ok, han sparte nok ansiktet mitt, det er nok greia, men han skulle faen meg snakke med treneren etterpå, han skulle ha meg ned. Det var greia, han skulle kjøre øyrebeina mine. Ja, jeg så han prøvde seg på kroppen. Han skulle ha meg ned, da. Ja. Og så sparte han kanskje ansiktet mitt i jorden. Men ja, så fikk jeg faktisk inn en par sånne halvveis strekker på han, og fikk ryste han litt. Annet. Så det var ikke så gærent. Vi hadde 2 treninger. Ja, det er dritbra. Og det, på de treningene så var det bare sånn Instagram-tull og posting, ikke sant? Så vi trente jo egentlig ikke, så... Men jeg så at du pushet han jo rundt da, altså du, hva skal jeg si, du bullet han rundt i den ringen, og han måtte jo rygge store deler av matchen og prøve å være teknisk i stedet for å prøve å gå på sånn som han ofte gjør da. Ja, ja. Så jeg må jo si at den harde håndballstilen som man har gjennom så mange år, den fysiske kontakten du har i håndball, den, man skal ikke undervurdere den. Nei, jeg tror ikke jeg skal kanskje litt på fotarbeid også da, ok, jeg er den sterkeste på fotarbeidet, som jeg spørte mye i angrep og sånne ting, men... Jeg tror du har litt igjen for det i boksinga, at du kan bevege litt skråstilling. Og når du skal prøve deg i MMA? Ja, det var det da. Jeg har faktisk lekslåst med Mek oppe på Island. Har du det? Ja. Vi jobbet sånn konkurranse sammen da. Ja. Det må jeg bare si, jeg håper Mek ser på da. For vi hadde en sånn øvelse på Island. Der hadde sånn pendel. En svær sånn 60 kilos pendel som sto sånn da. Og så... Og så det som var greia, den lå på den ene siden, så skulle du stå her og kaste den over på den siden der. Så skulle du løpe over, kaste den over det her. Så kaste den atta frem sånn her. Ja. Sånn, ikke sant? Og så hiver den over, så sier bare Mek, liksom da. Så sier han bare, faen gutt der. Så jeg sier han til programlederen, til han Gaup. Han motocrossen, karen. Du slår opp råskap i ordboka, så finner du faen meg mitt navn under deg. Denne øvelsen her kommer jeg aldri til å tape. Så kjørte den her, så slo jeg selvfølgelig. Det var så viktig da. Men ja, vi lekslåss, han hadde ikke sjans. Han lå jo bare og lekte seg, dro noen grep. Og... Ja, men det er, han hadde mye triks da. Ja, men det, er det som er med brytedelen av grappling, da, er jo at det er noen sånne små ting som gjør at de første 2 månedene du grappler, da, så kan du egentlig... På et par måneder så kan du nesten ta alle normale mennesker bare for å kunne et par sånne basics. Ja, ja. Og det samme gjelder vel i alle sporter da. Når du kan basics da, så kan du jo vinne over alle normale mennesker. Ja, eller, kanskje, eller bortsett fra basics. Så jeg hadde aldri stelt meg et håndballmål og sagt at jeg tar den. Det har jeg aldri sagt. 130 km i timen kommer den bare. FIFA også får den midt i trynet, da går den med. Men er det ikke sånn? Jeg hadde gått ned kjapt. I håndball, er det ikke da du ikke skal sikte egentlig på keeperne? Er ikke det sånn straff og sånn hvis du treffer keeperen i trynet? Nei, ja, det er litt forskjell. Hvis du skyter en straffe da, keeperen står stille, og du banker den i trynet på den, så kan du få direkte rødt kort. Ok. Og det er noen regler. Hvis du hopper inn fra kanten nå, og keeperen ikke beveger seg, og du fyrer den i trynet, så kan du også få dem. Det får du sjelden, men det er noe som bevisst første skuddet. Mm. Du tar bare og lokker den og bare kliner til mot huet på keeperen. Da. For da kan keeperen... Ja. Da neste gang så kan du se at den veger seg litt, da, og da har du kontroll på den. Ja, så du, ofte så setter man seg litt respekt. Helt riktig, det er det første jeg hadde gjort, det hadde siktet på keeperen, jeg sikter ut på hodet hans. Jeg hadde gått for pungen, ja, da, for jeg skjønner at jeg hadde ikke kastet så hardt høyt, så jeg hadde sikkert prøvd å gå lavere, da føler jeg at jeg får mer trøkk. Han må skade. Gått rett for nøttesekken, og så, da er det jo ikke snakk om å prøve å fortsette. Har du siktet på hodet keeperen før? Jeg har faktisk det. Det ville være rart om du sa noe annet, egentlig. Men jeg hadde en sånn fin greie. Hvis det er noen som behandler meg som shit, da, det er litt sånn gentleman's rule. Ja. Jeg kommer fra den tyske ligaen, det er den tøffeste ligaen i verden. Da var det litt sånn, hvis du var et rassøl, så ble du behandlet folk deg som et rassøl. Det var alltid noen spillere i noen lag som du alltid fightet med. Mm. Og jeg hadde en sånn greie, det er bare løftet opp albuen høyt, det. Og så bare tar jeg mot balen, og så var det bare, så kjente han jævlen var bak meg. Bare å vende med albuen høyt, og så da kunne den albuen bare treffe den rett i kjevepartiet, eller i tinningen. Ja, så noen begynte å kødde litt med meg. Så jeg har vel tatt noen neser opp gjennom årene, for å si det sånn. Men jeg gjorde ikke det bare for å være en jævel. Nei. Da hadde jeg ofte fått et slag, eller
en knyttneve eller et eller annet først selv. Mm, mm. Jeg ser jo sånn som i, når du ser på fotball, altså hender det innimellom at noen holder litt i trøya og sånn. Ja. Og da lager kommentatorene et helvete. Ja, nå blir han holdt i trøya, og fotballspillerne begynner ofte å rulle rundt i 10 minutter på bakken og sånn. Ja. Men i håndball så er det nesten hvert eneste angrep, så er det noen som holder i trøya. Ja, det er det. Du ser trøya henge igjen på alle angrepene, i hvert fall de få gangene jeg ser på håndball. Mm. Men jeg har jo hatt unger som går på håndball, og jeg, når jeg var liten så tenkte jeg alltid at håndball var litt gøy og sånt nå. Mm. Helt jeg var med på håndballturnering og glemte å følge med på kampen, og så satt jeg med en telefon og bladde på Instagram, og da var vel han 9 eller 10 år, han sønnen min som spilte. Ja. Og da var det en av, han sto jo i forsvar da, så var det et angrep mot dem, og jeg satt bak målet. Ja. Og så var det en av unga som kastet det de eide og hadde, og subba hodet mitt, men den traff meg liksom i brystet rett under haka. Ja. Og det var så jævlig hardt. Jeg ble helt overrasket. Ja. Og etter det så var jeg jo, har jeg jo sett noen av de voksne jentene spille, mm. og da det smeller så sykt i veggene når de bommer på det målet, ja, eller treffer tverleggeren og sånt, at jeg tenker at det er så mye trøkk i det da. Ja, det. Men damehåndball får mer oppmerksomhet enn herrehåndballen da? Ja, det har gjort det faktisk nå i siste... Siste, eller ikke siste kanskje året, men eller hvis jeg tar de siste 10 årene, så absolutt. Ja, jeg mener så helt siden jeg var drittunge, Kjersti Grini og Katrine Larsen, hun ennå spilte på, husker hun spilte for Veitvet, hun var keeper, hun var helt vild. Jeg mener jo hva for Veitvet. Du husker jo for at du er Veitvet. For det var drittunge, men kunne ikke hun der, var rødhåret, hun skjøyt noe så inn i helvete. Katrine Svensen var det. Høyrebekk. Ja, ja. Ja, hun hadde en skikkelig kanone. Ja, hun hadde noen kanone. Ja, ja. Så jeg husker liksom sånn der, for det var jo sånn, men jeg synes alltid at jentene fikk mer oppmerksomhet enn gutta. Ja. Jeg synes også at håndball for gutter, det var gøy. Det var damen som skulle spille håndball. Liksom. Ja, ja. Ja, hvordan er lønnsnivået? Liksom, håndballjentene er jo mer populære enn gutta, men hvordan er lønnsnivået? Ja, lønnsnivået er jo faktisk, hvis jeg tar Norge, ja, så tror jeg det er ganske jevnt egentlig. Toppklubben er ganske jevnt med gutter og herrer. Jeg tror jentene lå foran gutta, lenge, men jeg tror det har kommet sånn jevnt oppe. Mm. Hvis du går utenlands, da, så tar du Tyskland, så tipper jeg deg, det er flere herrene som tjener bedre enn jentene. Ja, Fordi tyske ligaen, de betaler ganske bra, da. De gjør det i masse sporter. Altså, hvis du ser på bryting, så har Tyskland en sånn der liga med bryting, hvor folk er profesjonelle brytere. Da snakker vi sånne boratdrakter, rett og slett. Da, hvor de tjener en full årslønn på å bryte. Liksom. Ja, ja. I Norge så er det jo ingen som tjener noen ting på det. De fleste slutter jo med det i 10-årene på grunn av at det ikke er penger i det, og det er jævla hardt arbeid, akkurat som mye annen sport. Da. Mm-hmm. Men det virker som det i hvert fall er litt penger i håndball og fotball på, kanskje mye på grunn av at vi fokuserer på det i Norge. Jeg tror Nord-Amerika er den som har tjent mest på selfiene sine i hvert fall. Ja, hun fikk vel jeg hørte, har du sett de bildene du, eller Frank? Nei. Jeg hørte de florerte i garderoben på hos håndballgutta, sto det i hvert fall i avisa. Men man skal jo ikke alltid ta det som... Ja, så jeg velger å kutte dere litt slack på den. Neida, men håndball er jo som alt annet. Men det er en jævla hard sport, og jeg synes det virker som det er en mye hardere sport enn fotball, på grunn av at fotballspillere de siste årene, de legger jo seg ned for ingenting. Ja, det er sant. Og så får de så jævlig godt betalt for å gjøre det. Ja. Det er irritert da. Hvis du tar det som folk ikke vet, hvis du tar håndballspillere, altså, de er sykt bra trent, veldig allsidig da. Du tar sånn konkurranse, du har jo de superstars, du har jo de beste av de beste og sånne ting. Ja. De hevder seg alltid, håndballspillere, for de er gjennomtrente da. Ja. De trener fysisk, løp, styrke, har håndball, fotarbeid. Det er så mange faktorer, ikke sant? Og taktiske ting, og hvis du da sender ut i sånne konkurranser, eller, de er veldig allsidige, og veldig bra, bra gjennomtrent. Og norske spillere generelt er jo i utlandet veldig populære. Mm. Og vi gjør jo faen meg det trenerne sier. Ja. Vi er pliktoppfyllende. Ja. Så du tar østeuropæer, eller, ikke for å ta noen, men der kan det være litt mer når treneren kikker en annen vei, så stopper du å trene. Mm. Ikke sant? Og da bare lurer du bare selv, men norske spillere vil bli best, liksom. De vil bli best, de trener det. Hvis du sier til dem at du gjør det, så gjør norske spillere det. Ja, ja. Derfor er vi veldig godt likt, og folk har gjort det bra med landslaget også. Det er veldig bra utstyringsvindu, så alle klubber vi har norske spillere. Ja,
Men du har jo tatt steget til mange andre idretter også, etter håndball. Ja. Så jeg så du drev med triathlon, og hvilke sporter er det du har vært innom sånn i ettertid, og hva er det du er aktiv med akkurat nå? Ja, det, var, det som er greia er jo ultraløp, er jo sånn, det er, du må være gærlig hy for å drive med det, er, ja. Det skal du løpe 24 timer, faen meg ring. Inn på Bislett stadionet ja, bare rundt den 400 meter banen. Nei, ikke 400, inn, utenfor der altså, er det en større bane som er 540 meter som er inne, der Usain Bolt og alle gutta varmer opp. Ja, ja. Jeg har sikkert sett de kamera oppe som filmeren de varmer opp. Der er det sånn runde. Okay. Akkurat samme som en friluftsbane, bare litt større. Ja. Der inne løper du faen meg, skal vi det nå i november enda, skal vi løpe der 24 timer i strekk da. Okay. Hvem løper lengst? Ja, det er flest sykt. Flest runder, det er så dumt av det. Men da, jeg er jo nummer 4, fjerdeplass i NM, så jeg er fjerde best i Norge nå. Og jeg har jo ikke holdt på så lenge nå, og jeg veier jo faen meg 93 kilo, og de som vinner er noen av 60, ikke sant? Ja. Så jeg har, hvis jeg vil, så blir jeg norgesmester da. Ja. Så det har jeg lyst til å bare hente den tiden, norgesmester-titel der. Og så er det Norseman da, som er verdens tøffeste, et av verdens tøffeste triathloner, jeg har sikkert hørt om den. Ja, det har jeg. Mm. Svømmer 3,8 i Eidfjord, sånn, i år så var det litt varmt, da vanligvis er det 8-10 grader, i år så var det 15-16. Mhm. Og så skal du sykle 18 mil etterpå det, og så ender du da på Gaustatoppen etter å ha løpt et maraton. De siste 17 kilometerne, da kommer du liksom til Zombie Hill, som det kalles, bare 1600 meter høydemeter opp. Fy faen. Det er galskap. Ja, ja, den Gaustatoppen er tøff, bare å gå opp. Ja, og så har jeg vært til Horten Moss, svømme Horten Moss for meg. Det er jo kanskje det sykeste, for min Achilles er jo å svømme. Ja. Da starter du for meg i Horten, så du svømmer over til Moss og sikkert tatt den båten, ikke sant? Ja, ja, masse. Så tar jeg faen meg halvtime å kjøre båten. Ja, ja. Jeg brukte 5 timer og 46, jeg er en som brystsetter faen meg over hele Oslofjorden. Da er du litt sånn som meg da, som ikke er så god på krålen, ikke sant? Nei, jeg skylder på en dårlig håndballskulder da. Ja. Men da likevel, det handler om noen ganger bare om å fullføre, ikke sant? Og da lå jeg faktisk, jeg ble tatt midt ute i Oslofjorden der, så ble jeg tatt av strømmen, og da det bare ble dratt utover. Og så han fikk jo reprimande, han race director etterpå, for jeg hadde havnet mellom feriene, for de går jo ja, de parallelt, går ikke sant? Ja, ja. Så jeg lå i midten der, da. Så kommer båten, så hadde de kapteinene, han ble drittforbannet. De hadde heldigvis sett meg, da, for du har jo sånn oransje liten ball hengende bak deg. Ja. Og så kom da, måtte han komme han safety-båten og legge seg bak meg, så måtte vi justere oss inn. Da. Fy faen. Fy faen, det var helt galskap. Ja. Det er en sykehus. Ja. Men det er drøy distanse, da. Jeg tror jeg har svømt i 2 eller 3 timer i strekk. Når jeg kom opp da, så bare gikk kroppen i fosterstilling, bare immediately, bare bunk, ja. Så bare låste alle muskler av seg. Ja. Du har svømt 2-3 kilometer da? Ja, så jeg vet ikke hvor langt jeg svømte. Jeg svømte stemmeren frem og tilbake, det er et av de store vannene i Oslo, frem og tilbake. Jeg brukte vel sånn 2 timer eller 3 timer på det. Bryst, var det? Ja, jeg kan jo nesten ikke kråle det. Ja. Og det er ikke på grunn av jeg har dårlig skuldre, det er for at jeg har så jævlig dårlig pusteteknikk. Ja. Du ser de som kan kråle, de går opp på den ene siden på luft, og så bytter de på. Kjører hver tredje liksom? Ja, hver tredje, eller har en sånn mønster på det da. Ja. For meg så blir det bare helt random, og jeg bare mister hele pusten og får ikke roa da. Ja. Mens når jeg brystsvømmer så er jeg litt bedre på det, men problemet mitt når jeg brystsvømmer er at jeg går jo ikke ned og tar luft på siden, så at nakken... Skal blåse ut under vann, er det som er greia. Ja. Og så hente. Jeg er også slitt med det, men det er treningssak, altså. Jeg kom topp 50 i Norseman nå for meg, og det er nesten ikke noe treningsgrunn da. Topp 50 liksom, det er galskap, og så... Og så jeg planer om topp 9 i 10 neste år, da. Og det er noen der proffe der oppi der. Men hva er det du ser at du må forbedre nå for å komme oppover blant de beste 50? Ja, ja, det er faktisk bare gå ned i vekt. Jeg veier 93 kilo. Ja, hvis jeg går ned til 80 kilo, ja. Så faen da første så blir jeg norgesmester i løpet av denne rundingen. Liksom. Mm. Og så kommer jeg til å komme topp 10 i norsk. For da blir jeg så jævla sprekk. Du sier 1 kilo er 2-3 sekunder per kilometer. På et maraton så er det 20 min, og så på syklingen min å si, og svømme, og lære meg til å svømme litt, så blir jeg jo slålig. Liksom. Mm. Ja, jeg ser den at 93 blir litt i det tyngste laget. Mm. Du har ikke vurdert å gå på sånn ketose-diet, for å, jeg ser jo veldig mange av lange distansutøverne har jo begynt å gå. Det er jo en diet som består av egentlig bare fett i stedet for karbohydrater. Du tar energien din derfra. Ja, det som er greia med meg er at jeg vet faen meg hva jeg skal gjøre, men nå er jeg litt sånn, har det vært mye sånn etter reality-greiene og sånn, så har jeg ikke vært så, jeg har trent greit, men ikke i forhold til hvor jeg skal trene. Så nå begynner jeg liksom å ha litt mer fri, og nå begynner egentlig nazi-oppkjøringen mot Norseman 2019, og alt det galskapen som jeg skal skje i 2020 skal jeg være med på det sykeste ever, da skal jeg bli slept i fucking Escape from the Jungle, heter det. Okay. Da blir jeg slept i Amazonas-jungeren i Brasil.
Det eneste for å ha med en machete og 2 kilo med ris. Og så er det 20 mil, 200 kilometer i jungelen. Skal du måtte komme deg til, du skal løpe, det blir jo ikke løping, det blir jo å hogge seg gjennom, ikke sant? Ja. Har du noen gang vært i Amazonas? Nei, jeg har aldri vært det. Ok. Ja. Så du må lære deg 6 dager hvis jeg blir plukket ut. Mm. Først må du bli plukket ut til å bli plukket ut. Fordi du har 6 dager opplæring med special forces. Mm. Du skal lære, du må lære å overleve. Ja, jeg håper det var noe sånt nå, for det er ikke til å køde med det greiene. Nei, nei. Og da blir du, hvis du blir kvalifisert til det, så får du, og det er ikke det de skremmer deg med, ok, verdens største krokodiller, nei. Slanger og edderkopper som spiser opp og bla bla. Det er ikke det som er det farlige, da. I jungelen så er det faen meg, det er puma, nei, jaguaren. Ja, stemmer. Jaguaren er den farligste, for den kommer helt inn på deg, og bare hopper ut og spiser deg. Fy faen, det er døft å bli spist av en sånn. Ja, altså det er første gang det blir arrangert det løpet, og jeg skal være med i det da. Faen, det hørtes jævlig sykt ut da. Det hørtes nesten ut som det program hvor de der fanger blir, eller det der filmgreiene hvor det så fanger blir bare slett på en annen øy, og den siste som overlever han sånn sletter en fengselsstraffe til, liksom. Ja. Ja, det blir sånn. Ja, det siste, eller bare, tenk deg det konseptet her, du tar 20 prisoners, og så bare slipper du ut i en gymsal, og så tar du svart foran vinduene, slår av lyset, siste mann som overlever, ja. 1 000 000 kroner. Det skulle blitt bra TV hvis du hadde hatt sånn der infrarød. Men det som er her, at du må være to. På team da? På team, for du må følge med, hvis den andre blir bitt av den slangen eller den edderkoppen, så må du se. Så det er viktig at du hele tiden følger med på partneren din. Oh, ja. Og da du får ha med motgift til det da. Så det er bare jo. Ja, ja. Det er jo slanger og fluer. Du kommer til å bli bitt av slanger, ikke sant? Ja. Og så er det jo malaria sikkert der nede. Og... Ja, altså, får du sånne fluertabletter, eller hva faen det heter for noe, du putter det i, så du kan drikke det vannet du... Oh, ja. Så ikke du får sånne... Sånn renseskitt, ja. Ja, så får du de... Sånne, E. coli og... Ja, så får du, hva heter det for noe, sånne bakterier og... Så du kan få sånne dyr inni magesekken. Ja, parasitter. Og, parasitter, ja. Ja, stemmer parasitter. Det. Ja. Så du kan begynne å ete deg opp innanfra. Sånn. Det er heftig shit. Det blir heftig. Er det sånn friluftsmenneske du, eller jeg regner med at du har vært ute en vinternatt før, siden du skal til Amazonas og hogge deg gjennom jungelen, liksom? Ja, jeg er litt friluft, men jeg gidder. Jeg løper jo veldig mye da, ikke sant? Ja. Og rundt i skauene og fjellene og sånn, men det er det. Det er sånne ekspedisjoner og sånn skit da. Jeg har gått av med sånne ekspedisjoner og sånne ting. Å, ja. Jeg har fryst i, og faen meg, 30 blå over Hardanger videre. Da gikk du med pulk, 40 kilos pulk. Og da trodde jeg fortsatt, så sliter jeg med følelser i 2 tærna. Ja. Det var i februar, ikke sant? Fy faen. Så vi skal gå det nå igjen i februar. Det var såpass tøft da, for jeg stiller opp på laget Team Action Frank. Ja. Og det er bare et par sånne regler i det laget da. Det er liksom... Det er at det er ikke rom for å gjøre feil, liksom. Nei. Og det vinner betyr alt. Det er 2 av reglene. Han ene karen, da, han sleite som faen, og så tok jeg, vi hadde 70 kilos pulk på det verste, så han sleite, og da bytte jeg litt på kilo, ikke sant? Ta vi litt ut av pulken hans, putter i min. Så jeg tok det, så han gikk jo kanskje med 20 kilos pulk, og jeg gikk med 70, da. Mm. Og så begynte jeg å få kjenne litt, ble litt sliten, og så jeg at han hadde litt energi, da, ikke sant? Og så faen, nå sier jeg liksom, vi kaller han bare Jøken da, Jøken nå ser du bra ut liksom. Så men, nå kan du ta tilbake de kiloene dine da. Mm. Så ga jeg han tilbake 2-10 kilo da, ikke sant? Og så gikk det halvannen time, så bare falt han om. Å fy faen. Og bare svima. Hva er det du gjorde med han da? Nei, det som skjedde at vi sleit jo, vi tappte over 2 timer på det. Og jeg måtte dra 2 pulker da, og så klarte jeg for han til å gå sakte men sikkert da, inn til checkpoint, så ble han hentet av luftambulansen. En luftehelikopter. Ja. Mm. Og så flyttet til Haukeland sykehus, og lå 2 dager til overvåkningen. Fy faen, så han var sikkert jævlig dehydrert og helt utmattet han da. Ja. Alt drikket det fryser, var 30 blå. Og jeg bare, faen. Kanskje ikke jeg skulle gitt den de 10 kilo etter det likevel. Nei. Men nei, sånn kan du jo ikke tenke da, for de fleste de begynner jo å syte lenge før de brekker ordentlig fysisk liksom. Ja. Men han der brakk jo fysisk før han brakk mentalt, og det sier vel kanskje litt om syken hans. Han hadde vel aldri klaga før det var... Nei, han gikk han bare til han stupte, rett og slett. Ja. Han ga seg ikke da. Nå skal vi gå igjen, ikke sant? Nei, nå skal vi bare kline til, liksom. Så det sier litt om gutta. Alle sier jo sånn, det sitter i huet, og det er huet. Men også han så gjorde du ikke det, da. For da bare kollapset han til slutt, liksom. Ja, men han gikk jo, det er det som er gull, da. Jeg elsker sånn som de går til de stuper, da. Ja. Da kan du se deg selv i spillet, vet du hva? Ja.
Jeg ble hentet av helikopter, liksom. Ja. Jeg falt om. Det er med respekt av det, da, av den handlingen der. Ja. Jon Arne Riise, han var jo på 71 grader nord, og han meldte jo avbud, eller orket ikke mer, han hadde 14 dager for han savnet damen sin, liksom. Du hadde ikke gjort det, Frank. Nei, det er helt sikkert, altså. Nei, det er helt sikkert. Det er bare drittig. Kjæringen er hjemme, ferdig med det. Og så tillegg, og så får han 500 000 for å stikke. Ja, det er galskap. Er ikke det sykt? Ja, det går ikke an. Hvis det stemmer de tallene, og det var grunnen til at han ga seg, så det går ikke an. Fordi hvis du melder deg på en ting, jeg er i hvert fall sånn at jeg skal fullføre uansett. Ja, jeg er litt enig der. Ja, det koster hva det koster vel. Da skal jeg gå i, som jeg sier, og jeg driter om jeg kommer sist eller en dag etter alle de andre. Bare du har fullført. Kommer du i mål, liksom. Ja, ja. Det viktigste er å si, gjennomføre når du starter nå, gjennomføre uansett hva det er, da. Ja. Det, men når du får en halv million kroner, hvor mye fikk du for Skal vi danse, for eksempel? Ja, Skal vi danse, det var jo, kan jeg ikke si det da, men jeg kan si sånn cirka nivå da, at du, de fleste sånne reeltprogrammer da, ja. Hvis du tar Farmen, hvis du tar Skal vi danse, annet skit her da, Mesternes mestre og sånne ting, ja. Så ligger det et sånt sted mellom cirka rundt 130 000 til 250 000 ish da, ja. Forhold til litt hvor du kommer da. Noen programmer har at du drar ekstra sånn fra 10 000 til 20 000 på hvert program du overlever da, hvis det er utslag liksom. Så drar du mer cash hvor lenger du kommer da. Ja, ja. Du får en grunnsum, og så kan du jobbe deg litt oppover der da. Så hvis man er med på noe sånt, og for eksempel permitterer seg fra en arbeidsplass, så går du ikke minus? Nei, det går ikke minus, men det er ikke sånn at det er ikke gullgruven heller, men nei. Jeg har skjønt at 71 grader, den er noen som kan dra litt ekstra på, men alle de andre pleier ganske jevnt egentlig. Altså, jeg mener, når du får muligheten til å være med på 71 grader nord, ja, og gått rundt hele Norge på de feteste rasestedene, og så i tillegg så sier du at du savner familien, du har over halv million, da fortjener du en ørefik da. Det er jo helt vanvittig å gjøre liksom. Jeg hadde overlevd hele den turen til 71 grader nord, for å si det sånn. Det er akkurat det som jeg... Som jeg hadde ikke tenkt på penger, jeg hadde tenkt på opplevelsene. Akkurat det er det som irriterte meg også på Farmen, var at du faktisk får muligheten til å oppleve det kult. De legger forhold til rett for deg. De får oppleve den råeste norske naturen. Da er det egentlig drit i penger, da. Men det er det som er det feteste, liksom. Mm. At du får lov til å være med på det. Og så sitter du inne på Farmen, så satt jo bare folk, da var det tre stykker som satt bare på tunet, røyka, drakk kaffe, ikke noe gærent, men bare klaga. Vi hadde ikke det. På dag to ville de hjem, liksom. Ja. Så jeg bare, fuck, hvor mange er det som har lyst til å få den muligheten der, da? Peller etter helvete hjem, da. Få inn 1000 andre som har lyst til å være her. Ja, det er en ganske lang kø for å være der, og jeg har også lagt merke til det med Robinson og sånn, at når vi hadde dette først da, på 2000-tallet og sånn, og Christer Falk og den gjengen der var med, da var det jævla lite bitching, og så ser du liksom at når vi har begynt å passere 2010 og de årene som er nå, da, så er vi jævlig lett krenka, og vi er veldig offere blitt, alle mann. Det er liksom ikke noen ordentlig, eller det er jo noen igjen da, heldigvis. Du er jo en av de harde gutta, og det er jo mange harde jenter også, selvfølgelig, men det som går igjen er jo at det er veldig mye syting og klaging da. Men når vi er inne på litt reality og sånt, så du drev jo data hun der Helene fra X on the Beach på Se og Hør sitt 40-årsjubileum. Ja, det var jo morsomt det der, fordi Helene hadde jo meldt seg på det datingprogrammet som jeg ble hivet ut fra. Jeg skulle kunne være med. Det var jo, hadde jo over nesten 250 ladies som, på en liste som var klare da. Fy faen. Og da, men det velg og vrak-lista liksom, på 250. 250 stykker liksom. Det er heftig da. Og de sa til meg, Frank, blant de 250 så er det to skikkelig granater liksom. To bare helt. Så jeg er bare jævla keen på å få tak i de navnene også. Men jeg har ikke fått navnene på de. Men det er noen som har kontaktet meg nå i etterkant, ikke sant? Mhm. Og så er det noen som ikke likte det så godt, som kanskje så at det var fuck etter bordratten, ikke sant? At det var kanskje ikke det er den jeg tar med hjem til mor og far. Jeg tenker at hvis man blir så støtt av det at man bare, den personen har danset i en badedrakt, liksom. Ja. Når du ser sånn som for eksempel X on the Beach, da, så har jo folk sekskanter og sjukanter og alt mulig i beste sendetid, og alle mødrene våre, og fedrene våre, og søstrene våre, og nesten unga våre ser på dette, i hvert fall får det med seg, og alle synes det er helt greit. Dette her har vi hatt i alle år siden Big Brother gikk på TV, men
Men det sekundet du sto i den Borat-drakta, da klikker hele Norge, ja, enda vi har X on the Beach rett etterpå på TV. Da tenker jeg det er så sykt dobbelt moral. Da. Ja, det er helt, det er galskap. Ja. Altså. Men det virkelig det satte sinne i kok hos folk. Da. Det skapte så mye reaksjon, og enda så ser jeg kronikker. Og, ja. Det var liksom ansett som et voksenprogram, da. En seriøs dansing, og en dansepartner som virkelig har tatt seg tid til å koreografere en dans og fullpakke, og så plutselig så dukker Frank opp i en Borat-drakt, og så bare, jeg driter av danser, så jeg bare, alle stemmer på meg uansett, bare fuck det her greiene her. Men jeg mener så at det var genialt, fordi jeg fikk jo flere stemmer, og jeg vet du hva, jeg kunne faktisk pissa på hele programmet, fordi vi kunne faktisk endt med at jeg fikk jo seere. Ja. Jeg tror de, jeg vet ikke hvor mange snitt de har nå, de kjemper med Stjernekamp, de har rundt 550-600 000. Jeg tror vi kunne hatt en million med det galskapen jeg hadde kjørt på, og det hadde vært folk der som aldri hadde giddet å stemme. Gutta, jeg tror faktisk hele mannegruppa Ottar hadde giddet å sett på, for de visste at i programmet nummer 7 så skulle jeg komme brennende inn, og det skulle sitte en random dude i publikum inn og så brannslokkesapparat og slokke meg uten at noen visste om det, ikke sant? Ja, folk ville sett på det, ikke sant? Ja, ja, og du hadde lett. Dritt, jeg fikk jo ener av dommerne, hadde ikke betydd en dritt. Nei, ikke det hele tatt. Folk det, ville se det. Folk, vi har underholdning, rett og slett. Det er et underholdningsprogram. Og så har vi jo sett folk danse nå veldig mange sesonger, og da tenker jeg sånn, det begynner å bli utvannet, men når det kommer en person inn da som spriter opp safta litt, så er jo det sånn at det trekker seere. Og jeg tror at hvis du hadde fortsatt også, så tror jeg det seertallet hadde økt på grunn av hva gjør neste gang, liksom. Hvordan skal det overgå Boratten, og det som bare, du sier. Bare vent til de skal ha meg på Skarredanse, da skjønner du. Hvordan skal du overgå Borat-drakta til Frank er ingenting, det er peanuts hva jeg kan med. Du må droppe den der stroppen over skuldra og bare låne det rådyret som du hadde på den. Har du sett det rådyret? Jeg har sett det. Dere rådyret som hører på nå, dere kan google Frank Løke. Må gå inn på Insta-kontoen min, Action Frank Løke, der ligger den, altså. Ja. Det er mye galskap. Alfa-krøll, Action Frank Løke, der ligger det, og der er det en sånn Borat-drakt hvor du ser et reinsdyr, eller et reinsdyrhode er det vel, som er akkurat der hvor nøttesekken sitter. Og du har jo faktisk horn på ditt eget hu også, ikke bare huet nedentil. Nei, den synes jeg var helt rå når jeg så den. Jeg har jo den, apropos Borat, jeg hadde egentlig tenkt å pensjonere Boraten, for jeg hadde jo egentlig løpt Bergen City Marathon i den grønne Boraten. Ja, den så jeg. Originalen. Og det som var galskap med den historien der, var at vi hadde et veddemål med broderen, liksom. Ok, det var jo før Skal vi danse og den greien der, så sa jeg, ok, hvis jeg får 3000 likes på halvannen time, så skulle jeg fly over til å kjøre Bergen City i Boraten. Fikk jeg jo faen meg det, da, så fløy jeg over. Og så hvis jeg ikke klarte å løpe under 3 timer, skulle jeg sykle hjem igjen, da. Og det er sånn 60 mil eller noe. Og så er vi i Bergen, da, på hotellet og slapper av og sånne ting, altså. Så vi går ut og koser oss litt, da. Meg og en sånn par andre sånne løpekarer, liksom. Så bare gå ut og kose oss og spise litt, liksom. Så hamner vi på mongofylla, liksom. Og hjemme, jeg kødder ikke, hjemme 5:30. 5:30, starten gikk opp 8, faen meg. Og jeg står opp, da står jeg på halvtime til start. Jeg skal løpe under 3 timer, for de som vet hva det betyr. Jeg skal løpe under 3 timer. Og jeg ned til start, ikke noe frokost, ingenting, Borat-drakta, og ned der og løper, og har den verste ånden å bli intervjuet før startet, skjønner ingenting, opp ned på noe, og bare starten går ut, så løper jeg faen meg på 19 sekunder, da. Faen, jeg klarte akkurat liksom. Helt sinnssykt, da. Ja, det er galskap. Jeg tror ikke jeg hadde klart det på min beste form en gang, ja. Jeg bledde faen meg fra Borat-skruk. Fra pungen, liksom. Ja. Det var helt jævlig, det var galskap. Jeg ser jo det at det bare, altså jeg har jo noen på gymmet mitt som løper noen maraton og sånt nå, og de forteller jo masse sånne der lifehacks, at de har noen plaster på brystvorten og For at det er opp og ned. Ja, teiper noen greier på pungen og sånt, på grunn av at det gnikker liksom, men når du løper ut med Borat-drakt, jeg skjønner jo at det, når du får et blødende gnagesår i skroken. Det er tøft å holde sverd i slire da, altså. Den hopper faen meg alle veier. Altså. Ja, han datt ikke ut noen ganger i løpet av løpet. Ja, gjorde det faktisk det. Men på Skal vi danse, en av merkelig grunn, så har aldri vært så liten. Det gikk faen meg gjemte seg. Ja, men det skjønner jeg godt. Det hadde sikkert min gjort, altså. Hvem tror du vinner Skal vi danse?
Jeg tror Thea vinner kickboksen. Ja. Faen meg rå, ass. Ja. Ja. Men tror du den stemmer på en fordi at hun er rå, eller fordi at kanskje noen andre vinner fordi at de har flere følgere? Nei, jeg tror rett og slett hun kommer til å trumfe alt. Fordi hun er likandes. Hun er sykt rå, og hun er... så er hun målbevisst også, ikke sant? Mm. Hun har i seg fra kampsport, liksom. Mm. Du bare ser det på henne. Men det som hadde skjedd hvis jeg hadde vært med, så hadde meg og henne gått til finalen, 100%. Mm. Og så tror jeg det hadde blitt et dilemma der, og folk vi skal velge den beste danseren, og den mest profesjonelle, eller klonen. Mm. Ja, og da kunne faktisk hvem som helst vinne. Ja, for du anser deg ikke noe som noe god danser. Nei. Nei. Men det jeg hadde faktisk tenkt til, er at hva du gjør for en kamp, ikke sant? Du spiller, du tenker bare på dine sterke sider, ikke sant? Hvis du har en jævla god høyre eller et bra spark, ja, så vil du spille på det. Og jeg var god til å underholde og sjokkere. Jeg måtte spille på det. Men det jeg hadde hatt lyst til, hvis jeg hadde vært så lenge i konkurransen, at faen, plutselig kunne jeg stilt med en annen vals da, som gikk sykt rolig. Du trengte bare ha litt holdning, ja, så kjøre et par sånne steg der, så dansa hun rundt der, så klarte du å drepe litt sekunder, og et par kule løft. Så kunne jeg faen meg dratt en 7-8, ja, og så klinket jeg med det da, og visste en ordentlig dans da, og sjokkert folk med, faen, kan du danse også jo? Men da måtte jeg vært litt lengre i konkurransen. Også. Selvfølgelig. Jeg så jo de løfta dine var jo på et annet nivå enn det de andre hadde da. Ja. Jeg så når du hadde den Tarzan-drakta for eksempel, så hadde du en sånn flipp av hun der dama, som det kunne jo gått skikkelig gærent. Ja, jeg hadde jo faktisk bra løft, og jeg sa jo til henne, hun var jo den tyngste parten her nå, ja, ikke for at jeg mente at det skulle slanke seg, men jeg hadde jo på strak arm over huet, og, ikke sant, og vi måtte egentlig ha flere løft, ikke sant? Flere kule løft. Ja. Jeg var sterk nok, og vi kunne gjort det, men det ble den siste dansen, bare hør da. Det var faen meg, kom jeg ut der i boyband, Justin Timberlake-tema, Kiss Cam, og en hjertedress, liksom. Hallo? Ja. Det var bare første tog hjem, hadde ikke jeg kjørt bordhatten. Nei. Men, altså, det er annet ting når jeg tenker på å skal danse, så er det sånn, det blir så jævlig kleint å se den der klemmingen, kosingen, ja, og det, fy faen, hadde en eller annen kar stått og tafset sånn på damen min, liksom, og så lappet inn bak etterpå, jeg sier 2-3 og ballet til meg en gang, kvarten min kanskje 2-3 ganger, vektene opp, fiket inn et par ganger til, og så må jeg holde på sånn en halvtime siden. Da tror jeg TV2 hadde... De hadde ikke vist det, jeg hadde tatt dem på bakrommet, for å si sånn, så han er det ene som har de der Paradise hotell-deltakerne der. Ja. Så står hun og holder rundt den der ene dama, og står og nusser på, og er så skikkelig på, liksom, mens den andre dama står og gnir seg inn på henne. Og du ser at det er et eller annet som ikke helt stemmer der, liksom. Jeg hadde ikke taklet det helt, altså. Og så ryker han ene ut, og så skal han ene være igjen. Nei, hun er en dama fra Paradise, skal nå være igjen, ja, med han der som bare er så jævlig på hun dama. Så da er spørsmålet mitt, ja, tror du noen av dem knuller? Det er så mye tafsting og sånne ting. Det må jo være et eller annet. Jeg vet ikke om den sesongen her nå, men det har jo skjedd mye rart på det dansestudiet og Mora. Ja. Jeg har hørt riktig om det. Altså. Ja, du kan ikke komme og si at nei, vi hadde bare en sånn rolig vals, og så ble vi bare litt sånn ekstra glad. Men sånn er det jo ofte i mange miljøer. Er man mye sammen, så skjer det ting. Ja. Liksom. Så det har vært en annen vals som har sklidt helt ut fra. Ja, jeg tror nok det ble sengevals på en eller annen stakker der igjen. Men er det sånn, hun dama som du hadde som dansepartner, hadde hun partner, eller var hun single, eller? Nei, hun var sammen med faktisk en verdensmester i dansing. Ja, oh, ja. De drev en skole oppe i Los Angeles. Ah, så hun var på ganske høyt nivå, om andre ord? Ja, hun var på høyt nivå, så ja. hun var kanskje egentlig den beste sånn individuelle danserne. Kanskje ikke den beste til å lære bort. Nei. men veldig flink dansere. Ja. Men har du danset noe som helst før du? Nei, så når du fikk challengen, så var det drøyere enn de andre challengene du tar? Han har danset disco, danset små skutter. Jeg har danset litt. Jeg har stått i hjørnet på barn. Prøvde å gi mørkt. Dykket litt. Ja. Jeg skjønner jo at når du knuser litt lamper og trasher hotellrom på håndballfylla på VM og sånn, når du blir så full, så må du gå over den der terskeren at du danser, gjør ikke det? Nei, det blir litt grann en dans sånn... Ja. I halv tre drag, liksom, ja, for å liksom for å, da er det ikke jeg som danser, da, det er jo alkoholen som danser, ja. Du danser jo for meg,
Jeg leste noen sånne overskrifter om at du ble hivet ut av Drammen fotball, nei, av fotball, sier jeg, Drammen håndballklubb etter et julebord. Ja, det da ble det et par øl for mye, eller? Nei, ja, det var ikke bare øl. Det ble jo jegeren som tok knekken på meg der, da. Ja. Det vil si heller en time i Drammen enn en Drammen-time, men der var ikke du. Nei. Det er ikke en Drammen-time. Ja, det eneste jeg husker faktisk fra, det gjorde faktisk en dram i hvert 10 minutter. Ja. Men det eneste jeg husker fra Drammen faktisk var at det var jo jævla god kebab der. Ja, riktig. Og en sykt, sykt dårlig ledelse. Og et helvetes julebord. Nei, ja, det var jo det som var morsomt med denne historien. Det skjedde jo ikke egentlig på et julebord engang. Nei, ok. Det var, vi var ute og spiste hele laget, og så gjorde vi opp regningen, og så stakk vi bare videre på et annet utsted. Mm. Mm. Og så var jeg litt småkong i barn, og jeg trodde at jeg skulle styre barn. Mm. Og lage mine egne drinker. Ja. Og det førte til mye rart, og politikom og sånn og sånn, og det endte med at jeg var en dyr kostnad for Drammen, og jeg har vært skadet lenge, ja. Og de hadde ikke penger. Når jeg var ute, så forsvant jo hele styret. Ja. Det var ikke en krone der, det var bare et luftslott. Mm. Så det var egentlig mye rart som skjedde der. Så ja. De kvittet seg med en dyr utgift som ikke hadde levert når jeg var skadet. Så de bare ville ha en vei ut, og det fikk de på en måte? De fikk en mulighet, da. Ja. Og så... Men når du leser avisen, så som jeg leste den historien der, så de skriver jo liksom at du skal tolke det litt selv. Og hvis jeg skulle gjette hva som hadde skjedd da, så hadde jeg gjette fullt hooligan-bråk med albur i trynet på folk. Jeg hadde jo gjette det, ja, at ølflaskene det fløy vegg imellom og sånn. Når mitt navn er innblandet, så hadde man jo gjette det. Ja. Men det er litt sånn at grunnen til at jeg er liksom alltid feil tid, feil sted, fordi hvis du alltid er i front da, i en gruppe, ja, og det skjer tull, så er jeg alltid innblandet på en eller annen måte. I mange av de episodene som har stått i avisen, så har jeg faktisk backet folk. Ja. Og ikke gjort noe, men jeg har aldri stått og kastet noen inn i bussen, for eksempel. Nei. Så mange av de ølepisodene der, så var vi 8 stykker. Mm. Ikke sant? Men det er bare mitt navn for deg. Vi har 8 stykker på landslaget som kjøpte. Fy faen. Og så er det er bare mitt navn som står. Det var den smuglerølen i Sverige, var det den? Ja. Jeg ler jo litt av det når jeg leser at Frank Løke har blitt kastet ut eller et eller annet på grunn av at han har fått tak i smuglerøl i Sverige, og at han ikke har holdt leggetida. Ja. Det liksom høres ut som en av unga mine som har sittet oppe og spilt Fortnite og bare ikke gidder å høre noe. Jeg har ingen som forteller meg når jeg skal legge meg. Altså. Sånn, nei, jeg husker myggen i fotball også. Han, jo, han var sjefen han. Ja, for han tok seg en halv liter i Danmark, eller ble sikkert mer enn en da, men... Jeg har møtt myggen ute på fylla. Myggen er den råeste. Han legger seg ned og tar håndbak med folk, driter av sånn. Han er helt rå. Han er konge. Hvordan er du på håndbakene, Frank? Når du er håndballspiller, så regner jeg med at du har greit trøkk i... Det har vært mye tilbud om håndbak ute på byen nå etter farmen skal vi danse. Så. Er du sånn som driver og tar folk i håndbak, eller gider du ikke? Nei, jeg sluttet med det faktisk, for jeg hadde... Etter at jeg gjorde en gang, så gjorde jeg mot en kar, og da røyker jeg et sånt der muskelfeste her nede. Åja, nede i albu. Ja, og det er sånn etter det da, så er det sånn... Det er ikke bra. Det var uten liksom i 3 måneder, kunne jeg ikke kaste det da. Ja. Så jeg kjører alltid sånn, nei, vi kan jo driter i håndbakken da, fordi det ender jo med at ingen gir seg, ikke sant? Ja. Og så ender det med at du... Plus så pakker vi. Ja. Det er et eller annet som går. Så jeg kjører alltid, ok, greit, vi kan legge det sånn, så kjører vi rævkrok da. Så jeg kjører rævkrok med gutta. Ja. Det er ufarlig, og så er det litt beinstyrke. Ja, det er noe helt annet igjen. Jeg har en annen, i stedet for at du skal ta håndbak og sånne ting, så sier jeg, ok, kan ikke vi bare ta, jeg lover deg, i løpet av 10 sekunder så har jeg fått til å sovne, så jeg sier, men nei, det gjør jeg i hvert fall ikke. Og så plutselig så sitter jeg på ryggen din, og så kveler jeg ut, så sovner jeg. Og så det jeg sier til han, så fortsetter jeg å drikke, og så vakter jeg på som dyr, og så skjønner jeg ikke en dritt av som har skjedd. Så sa han, jeg sa til deg, jeg får deg til å sovne det på 10 sekunder. Ikke spør om noen håndbak og noen sånn piss en gang til. Jeg har en jævla syk historie på akkurat det du sier der, for at når jeg fylte 30 år, så var jeg, dette her begynner å bli et par år siden nå heldigvis. Ikke heldigvis, jeg skulle ønske jeg var 30 enda, men jeg var i hvert fall ute i Asker sammen med broren min på 30-årsdagen. Og så begynte jeg å bli ordentlig full da, sånn dansefull. Jeg danser egentlig aldri, men jeg ble så full at jeg danset helt vilt da. Ja. Og så traff jeg en svær dude på dass liksom, og da var jeg i det humøret at jeg liksom, altså jeg skulle ikke slåss, men jeg drev å liksom klappe folk på rumpa, du vet, den... Det var der de sto og pisset her, ja, altså han kom ut fra dassen, og så prøvde jeg liksom, når han skulle du gå... Du prøvde å gå over til å ta pigna, så hjelpe den pisse, ja, prøvde å holde nøttesekken. Neida, men når han skulle gå til siden, så flytta jeg meg sånn at jeg sto alltid foran han på en måte, så ikke han kom forbi, og så lo jeg litt, så jeg ga jo inntrykk av at det var bare tull, ikke sant, så han ble ikke skikkelig sinnet, men han begynte å lekeslåss.
Det er riktig. Og jeg begynte å leke slåss. Og problemet mitt med det er jo det at jeg driver jo med kampsport, og vi sparer jo veldig mye. Ja. Og da er det sånn at folk tapper ut, ikke sant? Det sekundet hvor noe gjør vondt, eller at noe ikke er som det skal, så tapper du ut da. Ja. Og så begynte vi å bryte hele pakka, og plutselig så hadde jeg en et kvelertak, for han var jo ikke noe spesielt god til å bryte. Han var veldig svær, men veldig dårlig til å bryte. Mm. Og så bare holdt jeg det kvelertaket og ventet på at han liksom skulle tappe, sånn som alle gjør når man sitter fast i et kvelertak. Mm. Men han her visste jo ikke hva grappling var eller noe, så han tappet jo ikke. Og plutselig, før vi visste ordet av det, så lå han rett ut med hvitskjorta og alt mulig utover det der gulvet på don. Men, mens det var kanskje 10-12 andre mennesker innpå der, og han begynte å riste som faen, og jeg bare tenkte, å fy faen, nå har jeg gjort det liksom. Men så kvikna han jo selvfølgelig til etter kanskje 20 sekunder, og da skjønte han ingenting. Han bare var litt møkket og sånn, for det var litt, dette var jo på under pissoar liksom, alle hadde jo pisset ut over hele gulvet og vasket hender uten å tørke, altså, det var bare møkk overalt, så skjorta var dritmøkket, så alle hjelpen litt opp og sånt, og alle som var på do hjelpen og børsta og hjelpen og få skjorta ned i buksa igjen og alt sammen, og så sendte vi den ut, og så så jeg plutselig han sto på dansegulvet og danset med de møkkete klær. Så det var jævlig, ja, altså, det var en jævlig bra 30-årslag. Jeg er litt dårlig samvittighet for skjorta hans, men ja, det, folk skjønner ikke det, altså, når du har begynt å kvele dem, og det går liksom godt liksom, si mellom sånn rundt 8 sekunder liksom, og du har en full kveling inne, da er det helt stille, og så du svimer jo av, og det er veldig sjeldent folk husker hva som har skjedd med en gang de våkner opp. Ja. For hvis du for eksempel, da skjedde jeg har svimt av på trening, og så plutselig bare, fuck, hva skjer, og så står du og spør, hvem runde er da? Så er det faen. Ok, greit, jeg skjønner. Jeg blir mye jeg blir veldig mye choket ut på grunn av, altså, som regel så vet jeg sånn cirka når jeg skal svimme, så at jeg klapper av i tide, men til slutt så blir du så kjent med deg selv at du tror at du kan strekke den lenger, og så våkner du opp med at det står 12 mann og ser på deg, og så ligger du snorker. Og så det var en gang jeg ble choket ut, og så bare våkna jeg, så sto alle og så på meg, så jeg skjønte at noe hadde skjedd, men jeg var så forfjamsa at jeg spurte, ble jeg nokka eller? Ja. Og så alle bare, du er på grappling-trening. Og jeg bare, ok, det er det. Jeg trodde jeg hadde blitt knocka på at vi hadde sparret, at det var boxing liksom. Men det rareste var jeg ble choket ut av en jente en gang. Våkna på matta, og så, fy faen, Kai. Ja, på grappling-matta. Og så trodde jeg at jeg hadde vært og handlet julegaver. Så trodde jeg at når jeg våkna opp, så sto jeg så rett i lyskasteren i taket, så trodde jeg det var juletre. Så alle bare, Kai, du har sovet, sa han, Jan Tore, han treneren min. Da tenkte jeg, sovet? Så tenkte jeg, har vi hatt sånn overnatting på det senteret her på julaften, trodde jeg, eller at jeg trodde det var jul. Det var jo ikke nærheten av jul i det hele tatt. Men du lo tenne kvalitet. Ja, hun er jo svartbelte i brasiliansk jiu-jitsu, og jeg var helt noob på den tiden her. Jeg hadde trent kanskje et halvt år, og jeg skulle jo faen ikke tappe ut for en jente, og før jeg visste ordet av det, så våkna jeg med at hele teamet sto over meg, og jeg trodde jeg hadde vært på juletreshopping. Da var jeg ute nesten et minutt. Der ute og sykler. Jeg var ordentlig ute og syklet da, men jeg skammer meg ikke over å tape mot hun. Eller er det ikke nesten bedre å liksom gå til, mot en jente, gå til du svimer, enn å tappe ut liksom? Ja, jo, men hun der, hun er så god, hun er fra Sandefjord forresten. Og hun har vinnig noen ganger da, så går hun turneringer, og så er det ikke nok jente for at hun kan gå, så blir hun dyttet inn i gutterturneringen i 60 kilo for eksempel, og da hender det at hun vinner mot bra gutter liksom. Hun er der da. Men det var bare grabber og klo slå. Nei da, det var ikke det. Ja, det skjønner jeg. Hvis ikke så hadde du fått en finger i brunøyet. Hva er det best på? Hva er det best på slossinga, eller? På kick og slag, eller hva vil du på gulvet? Tenker du på meg? Ja, nei, det er bakkegame. Altså, jeg vil påstå at både meg og Aaron har vel vinnit flest seire på chokes. Ja, ok. Så det er på grappling, altså? Ja, det er grappling. Altså. Vi begge trener jo stående og alt sammen. Ja. Jeg har blitt litt slapp med det de siste 2 årene, men vi trener jo alt, du må jo ha alt komplett, men det vi er sterkest på er noe grappling, da tror jeg snakker for begge to der. Ja, jeg er sterkest på å få etter svima. Vi begge to har et par. Hvis vi skulle slåss på et utsted, så hadde du prøvd å få meg i bakken med en gang. Da hadde jeg kvært deg til å ha sovnet, og så hadde jeg på et utested så tror jeg ikke jeg hadde begynt å bryte så mye, på grunn av at det kommer alltid andre mennesker inn fra siden og begynner å sparke og sånn, hvis du holder en kar der. Hvis du møtte meg rundt hjørnet, så stod du og ventet på deg. Ja, da hadde jeg antagelig, jeg vet ikke, jeg tror jeg hadde slått deg likevel, på grunn av at jeg føler at
de aller fleste vanlige mennesker er jeg veldig mye bedre enn til å bokse og til å sparke, så at jeg tror overalt så er jeg bedre enn de aller fleste normale mennesker. Men hvis jeg hadde visst at det var Mirko Krokop eller en eller annen verdensmester i kickboxing, så hadde jeg selvfølgelig plukket han ned, altså banket han tilbake. Det er som folk er ferdig når du er ute og går på gata, du får bråk eller en som skal ha bråk, så det ender ikke opp med å slåss, for han andre, han har et eller annet annet, en eller annen kniv, eller det skjer et eller annet som ikke som skjer i vanlig slåss, sånn som vi gjør da, så det går ikke an å tenke likt på den måten. Nei, jeg tenker da at hvis jeg hadde blitt, hvis jeg måtte slåss nå da, for å redde unga mine eller sånt nå, så hadde jeg selvfølgelig ikke begynt å rulle rundt på bakken med en eller annen kar. Jeg hadde prøvd å bare gjort det fort og gærlig, treffe inn en gang på haka, og så kanskje rive den i bakken og trampa på hodet hans, og så komme meg unna fort da. Skal jeg fortelle deg noe enda smartere? Hva da? Du har en stein i hver hånd, og så palmer du den steinen og sikter alt du har etter hodet hans, og så hopper du på den etterpå. Hvordan er det samtalen egentlig havnet her? Nei, jeg vet ikke. Jeg trenger å lære meg om måter å slåss på. Når det gjelder slåssing på gata, liksom, og det er et par stykker der, liksom, så hadde ikke jeg bare stilt av med neven og nå skal jeg det. Da hadde jeg tatt to svære steiner og siktet på hodet, så det hadde jeg selvfølgelig gjort. Men problemet da, da får du drapsdom i stedet for voldsdom. Men det hadde jeg gjort. Ja. Og så hadde jeg kanskje jogget etterpå, for jeg hadde slett å få juling. Da hadde treffet en av dem i huet, så da var det, faen, du koster stein, det er gæren. Og så hadde jeg jogget. Jeg husker jeg faktisk, jeg begynte å slåss en gang utenfor minibanken nede i Sandefjord. For minibanken? Ja, dette er det flaueste ever. Jeg hadde en sånn vond periode, hvor jeg hadde akkurat hatt et par brudd på rad, et par samlivsbrudd på rad. Vi hadde vært et jævlig mørkt sted i livet. Ja, da må du slåss utenfor minibanken, ja, hvis det er så dårlig hjemme. Og så hadde jeg drevet og datet en dame, og så kranglet vi på byen. Ja. Så jeg og en kompis, nå skal jeg ikke si navnet hans, jeg skal ikke putte han under bussen sammen med meg, men jeg skal gå under den bussen alene. Men vi sto i minibanken, for at på den tiden så dro vi ikke kortet så mye barn. Ja, vi hadde cash på den. Dette var sikkert i 2010 eller 2011 eller sånt. Ja. Og så sto jeg bak i en kar i minibanken, og så skjedde jeg meg så fælt. Han var så jævlig treig. Kortet gikk ut og inn mange ganger og alt mulig. Han hadde ikke penger, vet du. Ja, så jeg vet da faen hva han drev med. Kanskje han var så full at han ikke husket koden. Og så til slutt så ble jeg så irritert, så jeg lener meg over til den. Og så visker jeg sånn her, ikke trykk på avbryt nå, men jeg skal ha alle penger inne. Bare for å kødde med en, så later jeg som jeg skulle rane, liksom. Mm. Og han klikket jo med en gang, snudde seg rundt og begynte å slåss, og tenkte jeg, ok, faen, der må jeg faktisk slåss, liksom. Mm. Og så kom han liksom mot meg og skulle liksom ta meg på grunn av jeg later som jeg skulle rane, da. Og da tenkte jeg, greit da, der får jeg bare smellet igjen. Og så i stedet for å gi en sånn jeg visste at jeg var mye bedre enn han er til å fighte, liksom. Jeg hadde jo allerede drivet med kampsport på ganske mange år da. Mm. Så bare jabber jeg, i stedet for å slå en vill høyre hvor han går rett i gulvet, så bare jabber jeg, liksom. Og da går han jo rett i nesa på han, og jeg ser han begynner å blunke og bli helt usikker på hva er det som skjedde der nå. Han så jo nesten ikke at han kunne jo ikke sin egen minibankkode, liksom, så han var jo ikke helt pålogget han heller. Men etter en 2-3 jabber da, så stakk han da. Så fikk jeg lov til å ta ut penger. Men det beste å høre hvis det er bråk ut, det er egentlig bare å jogge. Stikker derfra, for detter du bakken når du slår hodet ditt eller noe sånt. Ja, vi kan jo miste hørselen din, altså alt mulig dult kan skje. Altså, ja. Problemet hvis du er sånn som deg, du er jo Frank Løke, liksom, Action Frank, det er jo at folk kommer jo kanskje å oppsøke bråk, for de vet hvem du er, har fått en eller annen formening om deg, og det sekundet du tar igjen, så er du the big bad wolf, liksom. Det er selvfølgelig sant, men det som er litt nå da, for nå er det egentlig, det som er greia, det er egentlig bad boys da, som liker meg nå. Mm. Fordi, ikke sant? For de synes at nå er det kanskje de som ikke er bad boys, de snille gutter, eller de synes ikke liker meg, de tør ikke å komme bort. Mm. Men synes du har han mest drita fulle karen, eller han som har sittet inne 10 ganger, han kommer faktisk bort og sier, faen kult det du gjorde, liksom. Ja, ja. Jeg stemte på deg, liksom. Men, han stemte på seg å danse på første gang i livet sitt, ikke sant? Ja. Men det er gjerne ikke de som attacker deg, de som er attacker deg, det er de gamle tantene på 50-60, som har dedikert hele livet sitt til Skal vi danse-sesongen, liksom. Du blir slått med en stiv kinnveske, liksom. Ja, akkurat sånn som han er med på Hotel Cæsar, som spilte sånn der gæren prest, eller hva han husker. Ja, Arne Markussen. Ja, han ble slått med sånn gæsk, og sånne gamle damer på torg og sånn. Husker du han Arne Markussen, du, fra Hotel Cæsar? Nei, jeg husker ikke det. Er det litt flaut at vi har sett så mye på Hotel Cæsar? Altså, jeg har sett sånn så mye. Ja, alle ser på Hotel. Vi har gamle episoder som vi sitter og følger med på hele gjengen. Jeg husker Hotel Cæsar gikk hjem hos mutteren, og det var da til og med sofaen til mutteren var så poppis at det var blomster på sofaen og sånn.
Og så var det bord på veggen, og så var det liksom to farger og sånn. Fy faen, så fuck out. Altså, tenker du. Hotel Cæsar var jo ganske mager. Når vi hadde Anne Katerland på besøk, så var det jo sikkert et tema vi pratet om på podcasten i sikkert 25 minutter. På Hotel Cæsar, ja. Ja, for hun hadde jo følt med veldig, faktisk. Mer enn det vi hadde også. Ja, hun følt med hardt. Ja, jeg tror hele Norge gjorde det. Hvem er favorittskuespilleren da, Hotel Cæsar? Og det må jo være Jens August, siden han liksom drev og la ned alle damene, inkludert sin egen søster. Nei, det var hun der... Henriette Lien. Ja, Henriette Lien. Ja. Jeg var jo på farmen med henne, vet du. Hun Lene Lise. Stemmer det? Ja, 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 stemmer det? Ja, ja, jeg husker det. Det er som man forstår en gang. Er det det? Sånn. Sånn. Ja, same shit. Ja. Det er bibelbeltet i hvert fall. Han er nedan på bibelbeltet. Ja, hvilke prosjekter er det du har i vinden fremover du er, Frank? Nå hørte jo jeg det du nevnte, at du hadde jo hatt et datingprogram som var planlagt, som ble screenlagt etter at TV2 og du ikke... Han skal sende dick pics til alle kjente damer. Han skal råren Riese. Ja, Riese, han sendte... Samme meldinger til alle. Ja, ja. Det er de 250 som jeg har hatt på den høyeste. Ja, ja, ja. Ja, du kan jo kopiere hans melding. Du kan låne hans melding. Jeg tror ikke han har noe imot det. Men er det noe mer TV-prosjekter på deg, eller er det... Jeg har fått tilbud med et par ting, faktisk. En er en spillefilm, faktisk. Ok. Jeg skal si så mye mer om det, men det er litt i startfasen, og så kommer det, faen meg, en firestjerners middag, okay. Som jeg allerede har spilt inn. Men den blir helt legende, uten okay. å si for mye om det. Ja. Du blir puttet med oss. Jeg kan bare si at Borat-drag? Jeg er veldig spent på at det blir verre enn Borat. Ok, naken da. Mer regnstyre. Det var, jeg kan si sånn, vi fikk, i Firesterners, for budsjett da, 3000 kroner. 3000? Til å lage mat. Ok. 1000 til drikke da. Det er ish, okay. Ikke sant? Ja, ja, ja. Og så skulle jeg, desserten min da, det brant jeg 3000 kroner da, på desserten. Og det var en kake. En pungkake, altså. Pung à la sjokolade, kallte jeg den. Jeg skal ikke si for mye, men den kostet 3000, og det er en dame som skal ha vært med i kakeriggen, men hun tørte ikke, eller hun okay. ville ikke på grunn av det var på TV, da. Men dritflink dame til å lage kake. Hun tok avstøpning av pungen min, eksa den opp 5 ganger, og så ble det en kjempepung, 7 kilo sjokoladekake, 3 kilo. Helt legendarisk, jeg skal få se bilder etterpå. Det er helt rått. Og da serverer jeg... Amalie Snølles, hun som er min skal danse. Ja. Han er Ronny Petre. Ja, fy faen. Og så Eli Hagen. Ja, faen, det er helt rått. De er pungkake. Portveien 2, så er han pungkake. Men hvordan er det Eli reagerte når den pungkake kom på bordet? Æsj! Og så ble jeg fortalt at det var en avstøpning av min egen pung. Ja. Det ble jo hvertfall nok varm. Ja, det var helt rått. Men Eli er faktisk, hun er jo hun er rå, 70 år. Ja, hun er vel noe sånn. Men hun er jo faen meg humor, for guttehumor. Ja, ja, ja. Hun husker jeg, hvilken dag er det i dag? Nei, det er ikke hun. Det er ikke Henrik. Hagen, jeg har ikke trodd hele hundene. Kona til Carly Hagen, det er hun som rygget ned trappene på Stortinget. Da blir action, skjønner du. Hun rygget ikke, hun kjørte ned. Ja, kjørte ned, faktisk. Det er vel enda verre. Det hadde bare vært rygging. Nå skal ikke jeg være så jævla kjekkast der. Nå er jeg med. Det blir jo helt... Ja, den lover deg, den der... Den blir veldig, jeg er veldig spent på hvordan de klepper den, for der kan det være masse mannsjovnistiske vinklinger og mye moro, så det, det kommer til å bli en legendarisk. Men har du på deg klær, eller når du serverer dessert, eller sånn står det etter deg? Jeg har på meg klær noen ganger, og så noen ganger ikke klær. Jeg tror jeg skifter mest klær og uten klær, og... Det kan bli en ny Skal vi danse-skandale. Jeg hadde noen stuepikere, en hovedmester, jeg satt på sykkelrulle. Nei, det er helt fullstendig galskap. Såpass, ja. Det som var litt morsomt, han på regi sa bare til meg at Frank har aldri gjort så lite, det er som skal drive historien da. Mm. Han bare tok ett steg tilbake, jeg hadde hele planlagt hele gang selv da. Han gjorde ingenting, han synes han var dritt fornøyd, han bare stod lo han. Når er det dette kom på TV-en? Jeg vet ikke, de er vel sikkert litt strategiske da, så de legger det sikkert da, de sa at det kom på nyåret. Ja, ok. Det er da de starter nye episoder. Stemmer, ja, det der gleder jeg meg til å se altså. Det er ikke sånn at de kan trekke den grann tilbake, fordi at du kjørte en bordet liksom? Eller kan de kan godt trekke, men det tror jeg ikke de gjør, for det er til Norge, og det er, ja, de kommer til å ha masse serier, ja. Sånn. TV-kanalen, de driter i alt. De eneste tenker på er seere. Ja, men det med, meg, jeg gir faen. Det med TV 2, der må du ha tråkket noen litt på tærne, for der kunne de tjent mye på å ha deg med videre, altså.
På både datingprogram og Skal vi danse? Det er sånn, hvis det som er problemet der, tror jeg, de var ikke, det ble for mye da. De fikk ikke, først fikk ikke mest av hva som hadde skjedd. De visste ikke at det var avfallsspill. De visste ikke at hele pakka, bla bla bla, hele den suppa der. Og så kom jo blandet noen sånne feminister og rødstrømper seg inn, og kastet ut mobbing, trakassering, MeToo. Ja. Og så fikk det, hvis de da, toppen i TV2, visste jo ikke, jeg tror de hadde veldig dårlig kommunikasjon med produksjonsteamet da. De visste ikke hvilke lovnader og hvilke avtaler vi hadde gjort. Nei. Og så får de press fra spinnesponsorer på toppen. Ja. Da er det bare samme faen. Og han ringte jo til meg, han Jarle Nakken, og sa, avgjørelsen er tatt, du er ute. Ja. Du skal si hva du vil, liksom. Det er ferdig, vi har avgjort det. Det er vel litt der det ligger med sponsorene, tenker jeg. For at hvis dem kutter, så er det jo mye penger som blir borte i bånd. Og TV2 er jo ikke akkurat kjent for å behandle de MeToo-skandalene så veldig bra, så de fikk jo panikk, ikke sant? Ja. Hvor mange spøkelser er egentlig skapet der ennå? Ja, jeg er helt enig der. Men allikevel så synes jeg det er... Men sykt, det er det dummeste jeg har gjort, for det eneste de sitter på mandag og tirsdag her etterpå, er seertallet, mange seere. Ja. Og de hadde hatt over millionen, de. Lett, de hadde pisset på Stjernekamp. De kjemper jo med Stjernekamp på NRK. De hadde ikke vært i nær, eller de hadde vært langt over. Det sier jeg ikke bare for å høre så jævla ego ut, men faktisk fordi folk ville se sant, den. Liksom. Det er sant. Ja. Alle hater nå. Ja. Bare banne på at de ville vært inne og sett på. Det skal jeg love deg. Hva idioten skal gjøre nå? Ja, uansett om de elsker deg eller hater deg, så er det et serie. Folk følger med, liksom, for å se hva som skjer. Hva er det han løken her skal gjøre nå? Ja, for å sitte der og kvarulere og slenge ut skit, ikke sant? Ja, det er best. Ja, ja. Bare banne på det hadde skjedd. Ja. Til og med jeg hadde sett på med en gang, hva er han? Det verste. Jeg er ikke sånn som følger med på Skal vi danse til så veldig ofte, men jeg må jo innrømme at jeg måtte inn og se det klippet ditt, og det var ikke bare på grunn av vi skulle ha deg på podcasten, det er jo, nå har det skjedd noe helt spektakulært på Skal vi danse liksom, og så ser jeg på det og tenker jeg, ja det er jo dritfunnig, men er det noe skandale? Og i mine øyne så er det jo absolutt ikke det. Og så sier alle at ja, men det er et barneprogram, men ja, ja greit, det er et barneprogram, jeg har en 9-åring, jeg har en 10-åring. De har sikkert sett Borat originalen dem, skjønner du hva jeg mener? De har sikkert sett verre ting på internett, og det er ikke noe big deal, liksom. Det er en Borat-drakt. Men det var jo egentlig det, bare at de koblet inn det feilen vi gjorde, da. Det planen, liksom, det var jo at hun skulle være et offer, og vi dro inn det, ja. Det var det som var greia. Ja, som ble hele... Så kom jo alle de utvannet ordene nå, ikke sant? Ble kastet ut. Og det var det som gjorde at det bare klikket fullstendig. Ja. Det var det som ødela hele greia. Ja, hvis ikke de ordene hadde kommet inn, og de hadde vært sånn, så hadde det ikke vært noe problem, tror jeg. Nei. Vi hadde holdt det på å ri da, fordi meg og Tone var kjempevenner, og vi lo. Tone sa jo til meg da, Frank, det du gjorde, hun brukte faktisk ordene. Genialt, liksom. Hun snakket med familien sin, og vet du hva, det redda oss, liksom. Du fikk mest stemmer. Og så da kjørte jeg videre, faen, her må vi spille på, ikke sant? Her må vi kjøre videre på nå. Vi hadde jo alle overskriftene, vi hadde gjort akkurat det vi ble bedt om også. Lage overskrifter. Hvor mange stemmer er som ble sendt til deg? Det vet vi ikke da. Nei. Så jeg vet ikke, jeg vet bare at vi kom jo lavest, og så snakket jeg med produksjonsteamet etterpå, og de sa jo at jeg fikk det ut på en sånn, hun bekreftet det ikke da, men at vi hadde fått mest da. Ja, faen, men uten å si hvor mye da. Ja, men bare tenk deg da, neste program, så hadde alle de andre kommet inn, og bare hørt om den skiten her. Mm. De ville vært til å sette neste gang, ikke sant? Ja, ja. Og hvem lett. Stemmer på en eller annen sånn halvgod løk så mye som kan danse litt, eller en eller annen gærning, ikke sant? Ja, da vil du se neste gang. Gærningen lett, altså, for at alle er sånn middelskot til å danse. Mm. Det er bedre å se en kar som bare gir faen. Mm. Alle har sett folk danse på Skal vi danse før, det er liksom ikke første sesongen, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei. Så det, nei da, men du jobber ved siden av å være clown på TV, så jobber du som ingeniør, og så har jeg fått med meg. Ja. Faen, hvordan er du klarer å kombinere alle de tingene du driver med, sånn som du har jo triathloner og håndballkarriere og en ingeniørjobb, du får jo ikke den i posten, den utdannelsen der. Nei, det vil si sånn, det har manglet et par timer i døgnet mitt, har jeg gjort det en periode. Ja. Så jeg hadde jo, hvis du tar liksom min Skal vi danse til å være så, bare for å ta hverdagen min, så jobbet jeg 8-4, pendlet 3 timer hver dag, og trente 3 timer dans. Fy faen. Mens mange av de andre folkene der, de hadde tatt seg helt fri i 2 måneder, og gikk på kafé, og så dansa de, og så gikk de ut og spiste. Ja. Ikke sant? Og så hverdagen var noe helt annet. I tillegg så har jeg 2 barn, og akkurat skilt meg i tillegg, liksom. Ja. Så hadde jo, min pakke er jo, men jeg elsker at ting går i ett, da. Ja. Så er jeg et ja-menneske også, ikke sant? Og så jeg synes det er gøy, for jeg har hodet mitt forskjellige steder, da. Ja, hele tiden. Man koblet, har du jobben, så har du det seriøse, pliktoppfyllende, gjøre det du skal gjøre. Ja.
kontorjobb, og så har du da galskapen på, på TV, som bare hobby, morsom skit, og folk sier til meg, han kommer en sånn PR-idiot på god kvelden og forteller at du burde gjøre det og det, det. Vet du hva, i faen, hvert eneste program jeg har vært med på, jeg med som det mitt siste, jeg har ikke planen å ha en karriere i TV, selv om jeg har veldig lyst til å få mitt eget TV-program, og blant annet gjøre ting som Escape from the Jungle, som vi snakket om, og så har jeg det sportslig da, det som driver meg, ikke sant? Konkurranseinstinktet som må stimuleres da. Så jeg har liksom tre forskjellige leirer da. Sykt egentlig. Hvor mange timer er det du i uka sitter og ikke har noen ting å gjøre, eller hvor du bare har tid til å for eksempel se på TV? Jeg sitter ikke og ser på TV, jeg har romaskinen foran TV. Ja. Så har jeg, sykt. Når jeg sitter på Instagram og kuker, da sitter jeg jo med mobilen på spinningsykkel da. Ja. La jeg bare beina gå. Ja. Så jeg gjør egentlig en sånn fornuftig hele tiden da. Men sånn, det blir sånn, litt sånn lapskei, så det blir allikevel en trening. Ja. Så jeg prøver å gjøre det mest fornuftig ut av det. Så dagene går ganske kjapt da. Ja, så du har liksom nesten ingen nedetid i løpet av døgnet, helt, bortsett fra når du sover. Ja, det er nesten sånn da. Altså. Ja, det er nesten sånn. Da hadde du ikke noen tid med damer heller da, eller? Nei, det var jo forskjellige grunner til at det gikk til helvete da. Men, det var en av de. Ja, det kan være vært en av de det. Hvis hun var litt rolig da, så er jeg absolutt ikke rolig. Jeg har mark i ræva og må gjøre noe hele tiden da. Ja, og det er ekstremt. Liksom, jeg kan ikke sitte... Du kan ikke sitte i armkroken min og fredag og lørdag. Altså. Nei. Da må du være på en fjelltopp. Først yte, så nyte, ikke sant? Først vært på en fjelltopp. Eller, ja, og så kan og du så sette deg. Og så kan du ta hvile, fordi du faktisk klarer ikke å stå på reist, for du har trenet litt eller gjort et eller annet. Jeg er nok ikke så ille som det, men jeg er en person som gjør jeg alt for mange ting jeg også. Ja. Jeg kjenner meg veldig igjen i det. Og det går jo veldig hardt løs utover forhold, for eksempel. Det er ikke lett å leve med sånne mennesker som har ting i vinden hele tiden. Nei. Da må man være ganske lik, da må man treffe et annet menneske som er like busy. Da. Ja, eller en som faktisk... Digger det du gjør. Ja, ikke liker at du ikke er sammen hele tiden. Ja. Liker alt stellet hjemme og litt den gamle klassen, liksom. Ja, som ikke enten sitter eller, og holder deg hånda hele tiden, liksom. Ja. Dami sier sånn, faen, du har ting å gjøre hele tiden når vi skal få tid til oss sammen. Så er det, hei, det er 10 på kveld. Klokka 10, da. Ja, men hun har lagt kid og sånne ting, liksom. Så er det sånn, da er liksom kvelden henne startet denne. Ja. Det er ferdig da, liksom sånn 6:30 liksom. Ja. Men det er jo ikke min. Den er jo klokka 11 liksom, 12, da er det sånn, ok, da skal du se en film? Ja. Det er det så. Ja. Du har jo litt sånn annen døgnrytme enn hele Norge, føler jeg. Ja, ja. For du driver ditt eget firma, da kan du si at du, i morgen så kommer jeg klokka 11. Ja. Men sånn som meg som er ansatt, jeg må stå der klokka 8 på kjømmel, liksom. Ja. Så jeg føler jeg noen ganger litt for tidlig oppe. Jeg kan velge litt arbeidstider, men det er gjerne sånn, det er noen som skal ha prosjektet sitt ferdig til den tiden. Da må jeg for eksempel, sånn som nå, har jeg jobbet hele natta på hytte ute Sætre. Ja. Jeg ble ikke ferdig der. Jeg må jo tilbake dit. Ja, så det er jo det er heavy hele tiden. Drømmen min er jo egentlig bare å vinne i lotto og bare få lov til å slå folk i huet som jeg har lyst til. Liksom. Jeg tenkte at hvis vi hadde fått sånne Conor McGregor-penger for å gå kamp, hadde jeg fått 100 000 for å gå kamp, så tror jeg hadde gått kamp hver tredje måned, og så bare gjort det i 3, 4, 5, 6, 7 år, og så bare lagt alt på hylla, spart de penger, hatt dem på bok. Du skjønner hva jeg mener, men... 100 000 hver tredje måned, det er alt for lite. Jeg skal ha 100 000 i måneden, skal jeg vurdere. Det er faen meg, den sporten det driver med er jo galskap. Ja, det er faktisk det. Jeg fikk jo bare, for jeg fikk jo det... Jeg kan ikke sammenligne med dere, altså, men jeg fikk jo litt det kicken når jeg skulle inn i ringen en gang. Ja. Jeg elsket jo det, jeg skjønte at nå er det bare meg mot han. Mm. Ikke sant? Og jeg fikk jo det, faen meg. Jeg visste at jeg kommer til å gå ned, for det er jo en av... Han vinner kongepokalen, eller hva faen? Ja, tre Norgesmester-titler på han. Han er god. Likevel, jeg fikk jo det. Da skjønner jeg hvorfor dere gjør det drimmene. Da først skjønte jeg. Da fikk jeg den følelsen av, fy til helvete, liksom. Ja. Og jeg ble trigget nå, da. Ja, det er sykt. Den tok meg litt knekta, for jeg sto jo, jeg har egentlig god kondisjon. Ja. Men fy faen, de var det 2 minutter, eller 2,5? Ja. Den runden, fy faen, jeg var så sliten til den første runde. Jeg klarte jo faen ikke puste engang. Og jeg har god kondisjon, altså. Jeg spente meg hele kroppen min i 2,5 minutter. Det som er så rart med kampsport, da, er at sånn som når jeg trener opp den kampen, så er jeg i monsterform. Jeg har puls på godt under 40 hver gang og sånt. Griseform, liksom. Og så kommer jeg inn der, og så kjenner jeg på det du sier nå, at du blir sliten. Allerede etter et par minutter, så kjenner du, faen, jeg er sliten nå, liksom. Men det er litt på grunn av at man blir anspent, ikke sant? På grunn av at man gjør noe som er litt utenfor komfortzonen sin. Mens når du spiller håndball, så er du jo ikke anspent. Ja, det som er viktig i håndball, det tror jeg faktisk er viktig i D-sport også. Ja.
rett meg hvis jeg har feil, men at du må vite også når du kan hvile da, eller når du kan slappe av. Ja, ja, ja. I håndballen så er det sånn, når du vet at nå har du mulighet til å ta 2 sekunder da, og hente der, eller ikke sant, ta et eller annet for at du, å være klar da, det, det er jo håndballen hele tiden, så må du ha rytmeforandring og tempovekslinger og hele bakka, ikke sant? Du kan ikke være på i 100 hele tiden, for da orker du faen ingenting, liksom. Det er veldig riktig det du sier der, og når jeg så på sånn matchen din også mot Hadi, så ser du at selv når han blir angripet, så er han relativt avslappet. Når han holder en guard, så er ikke den stiv guard, det er en kjempeløs guard, så selv om du slår i garden, så flytter garden seg fra side til side, for den er en han anspenner ingenting. Ja, ja. Og det er jo på grunn av at han har jo blitt slått siden han var barn. Da snakker jeg ikke om hjemme. Han har kanskje det også, men han har jo på en måte blitt slått og blitt så vant til å blokke dette, at han slapper av i vekslingene deres. Ja, ja. Og da spenner jo du, for du skal jo ta han, og han, han er anspent et halvt sekund, og det er når han slår de hukkene, eller når han slår slagene sine. Utenom det så er han helt avslappet. Ja. Og når du ser Conor McGregor også, når han gikk mot Floyd Mayweather, jeg vet ikke om du har sett den matchen. Ja, det stemmer. Ja, jo, det har der ser du også Conor er jævlig anspent, og bruker veldig mye krefter, slår veldig mye i hendene til Floyd og sånt nå. Mm. Og Floyd slapper helt av. I de 2 første rundene så slår han kanskje 2 slag totalt. Mm. Og så begynner Conor og dabba litt grann, og da setter Floyd på, ikke sant? Så, så det er jo litt som å være effektiv da, det er jo det her gjelder vel i all sport, tror jeg. Du må kline til når du skal, og det samme gjelder jo håndball. I oppløpet inn mot mål så slapper du ikke av, liksom. Men så akkurat når ballen går ut, så kan du liksom roe deg litt ned, altså, det er jo situasjoner som går igjen da. Ja, det er absolutt. Men er det noen nye sporter du har vurdert å kaste deg på, eller? Nei, det er jo, jeg synes jo triathlon er jævla gøy, ja. Men det som er litt kjipt i triathlon er at min Achilles er svømme da. Jeg svømmer jo faen meg som en strykjern, liksom. Det er så ræva, men det skal jeg gjøre noe med da. Jeg skal lære meg å svømme, og jeg er jævla god til å løpe og god til å sykle da. Når er neste triathlon da, hvis noen har lyst til å følge deg der? Ja, det som er det neste på planen min nå er at jeg skal være med på sånn lokalt løp oppå i Sandefjord her, på Backyard Ultra, som jeg er... Så du løper 6,5 kilometer i 12 ganger på rad, liksom. Starter hver hele time. Ja, er det det som er på Halloween? Det er kanskje på Halloween i år. Jeg lurer på, i hvert fall i tidligere årene, så jeg har sett folk løpe som faen rundt omkring Halloween-tider. Ja, det kan være, det stemmer at det er rundt Halloween, ja. Ja, er det rundt Runarhallen der og sånt? Ja, ja. Ja, jeg har sett dere der. Ja. Du har du vært med før, eller? Nei, jeg vant i fjor, ja. Du vant i fjor, ja, ok. Ikke å skryte, altså, jeg vant i fjor. Kanskje jeg skal følge litt med i år. Jeg hørte det skal bli sånn X on the Beach for de litt eldre. Skal du være med på det, eller? Hvis det blir det, så regner jeg med at jeg blir invitert. Det er helt sikkert. Ja, det må du jo være med på, da. Hvis det blir det, så er vel Banker som er med der. Men hadde faktisk en hun Helene som jeg var på date med. Hun var faktisk utrolig hyggelig, altså. Ja. Hun var jo på en av lista for det andre datingprogrammet, så det kan bli noe. Så du kjørte full score der, mener du? Jeg gjorde ikke det faktisk. Men hun var utrolig hyggelig, og jeg synes det var morsomt. Folk som får mye skit, liksom, fra andre folk, tenkte jeg, faen heller, jeg har fått mye skit også. Nå drar vi sammen på den festen, altså. Helvete, jeg driter, var fullstendig faen i hva andre folk mener. Og så dro vi og hadde det jævla kult på den festen da. Nei, eneste overskriften du har hatt som ikke har vært sånn skikkelig negativ da. Ja, det var på det. På lang tid, så jeg tenkte at ja, det var på tide, men litt Nei, det var jo sånn 16 år yngre, det er viktig å få fram det da. Ja, det må jo få vinklet det litt viktig, sånn. Det er veldig viktig å få fram. Jeg sa jo 15,5 da, hun var 22,5, viktig å få med halvåret. Ja, halvåret. Skal klare å dra samme noe der, negativt ut av alt, hvis du skjønner. Men jeg tenker sånn, alder er bare tall da, hun virker jo ganske voksen i forhold til mange av de andre deltakerne der borte. Hvis du har det kult med en dama, så spiller du egentlig jævlig liten rolle da. Ja. Helt enig. Helt enig. Ja, helt enig. Jeg lurer på om vi skal begynne å runde litt av, ja. Vi har faktisk holdt på i 1 time og 45 minutter nå, så vi hadde mye å prate om, og vi har jo egentlig kommet igjennom jævla mye av det. Ja. Vi har kommet fra at Frank har vært kongen på haven i alle sporter. Ja. Han har purt alle damene som han før. Ikke min hobby, ja. Det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke enda. Nei. Jeg tror. Ja, Tine heter du. Tine? jeg var gift i, jeg var sammen igjen i 15 år, så jeg har vært ganske rolig. Ja. Og notorisk utro. Nei, det, akkurat det tror jeg ikke du har. Men jeg regner med at du har flyttet fra deg litt nå, etter du nevnte et samlivsbrudd, så... Ja, det som folk tror, at de tror at jeg er den verste jæveren, da. Ja. Det skjønner jeg, de tror at jeg er ulv, liksom. Men det verste er at de ulvene som ser som ulver, de er de snilleste, og motsatt, de som ikke sier noe og... Jeg er stille og rolig, det er de som er jævlande. Ja. Jeg er stor i kjeften og sånn, men jeg er faktisk en...
snill gutt. Men jeg har alltid fått beskjed hjemme, liksom. Frank, slåss med gutta. Vær snill med jentene, liksom. Ja, den kjører jeg faktisk på, altså. Den kommer langt med meg, altså. Det er veldig viktig, og selv om vi er mannegruppa og har rykte på oss på å være de assholes mot damer og sånn, så tror jeg snakker for nesten alle de 65 000 mannfolkene når jeg sier at vi elsker faktisk kvinner. Ja, men man bør lage middag til meg for det. Ja, vi elsker dem så lenge de holder seg på kjøkkenet. Nei, det gjør ikke noe om jeg er på kjøkkenet. Nei, jeg skal ikke, nå skal ikke jeg leke kjekkass, for jeg står mye på kjøkkenet selv, så jeg skal ikke kjøre i den, men jeg tror ikke det er så... Jeg tror det er, feminister er mer sinna på oss mannfolk enn hva vi mannfolk er på feminister og kvinnefolk, for å være helt ærlig, for de fleste mannfolk forguder kvinner. Ja, ja. Og da tror jeg snakker for de aller fleste av dem, så... Ja. Med unntak av noen få. Med unntak av Aron. Jeg elsker kvinner. Jeg elsker kjæresten. Ja. Sånn er det bare. Aron har fått seg kjæreste, han er skikkelig lykkelig om dagen. Oi, hvor lenge har du hatt det lenge? Nei, nå har jeg vært sammen i 14 år. Nei, 14 dager! Nei, vi har vært sammen i 4 måneder. Ja. Du har det bra med det. Jeg koser meg som faen, jeg er dritglad i henne. Vi gjør masse kult sammen, vi har begynt å skyte sammen, og... Oi, ja, det er helt pistolhobby. Ja, nei, men hun er helt rå. Hun står der med 9mm og bytter kuler og magasin og skyter på supersexy. Ja, hun er helt rå. Ja. Oi, faen, det hørte som drømmedama. Ja, det er faen meg drømmedama. Ja, du, jeg ser jo har det bra, man. Det er godt å høre det. Ja, når vi har den gode stemningen her, så skal vi runde av med et sånn ottarbrøl. Jeg vet ikke om du har fått med deg det, Frank. Nei, jeg kan være klar for det. Ja, det er veldig enkelt. Vi teller bare rett og slett ned fra 4, 3, 2, 1, og så roper bare alle ottar. Du skriker ottar, liksom. Skriker ottar, rett og slett. Og når jeg har forklart det, så har jeg vært litt dårlig til noen, for det er noen som har bare sagt sånn, ottar. Som har sagt sånn på ropet. Men det er et ordentlig håndballbrøl, rett og slett. Da. Ja, så jeg regner med at dette her går veldig bra. Skal vi kjøre i gang, så kjører vi det, og så runder vi av. Ja, ja, greit. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. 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 Thank you.